Welcome back to the Norwegian Championship of Poker 2014 main event. We are down to three tables, 24 players left. And we have a new feature table and some familiar names at this table. But first, here in seat one, we have Kenneth Johansen. In seat two, we have Åge Fønnes around. He was at our feature table earlier today. In seat three, we have Daniel Romero Hermundstad. It's kind of a mix between English and Norwegian there, but never mind. In seat four, we have Frode Andersen. In seat five, we have Afshin Alikani. In seat six, Daniel Nesbakken. And in seat seven, Mathias Storvik. In seat eight, Lasse Øve. So some of the players who we had at our former feature table are still at the table, but in different seats. Apart from, I think Frode Andersen was in seat four, might have been five. Right, who's in seat six here? Yeah, it's Daniel Nesbakken, Daniel. Okay. So two Daniels. Yeah. We have Daniel Romero and we have Daniel Nesbakken. Tough draw for Daniel Romero, caught between Åge Ravn and Frode. Yeah. Sort of the same draw Stig has in the booth. Spot on. Got a short glimpse of the other tables where we still have the Norwegian champion from 2009, Henrik Tollefsen. Not one of the biggest stacks though, but he sure knows how to play. Mathias is back with a lot of chips. The last players to bust were Jarle Trådal, 27th place, Eivind Lønning in 26th place, and Niklas Mjelstad in 25th place. Lønning's rail will be very disappointed with that. And, well, like you said, Mathias Storvik playing a stack of more than 2.7 million now. Also, Åge Fønnes Ravn at 2.3 million. Raises 100,000. Blinds are still 25,000, 50,000 with a 5,000 ante. Buster folds, Kenneth folds to all get on. Three bet. Back to Mathias, and he folds. Mm-hmm.
Well, I mean, we are down to 24. That, I think that kind of went pretty fast. At least from 32. But I mean, time flies when you are having fun. And it's sure, it's a privilege to be watching this final stage of the main event of the Norwegian Championship of Poker. So down to 24, is it? I'm looking at this table and it seems a rather young group. Not incredibly young, but are we down to mostly the 24 people who are, would be in the under 35 range? Yeah, if Terje Vangberg is still still in the tournament, he's like probably the oldest guy we get. Well, yeah, he is. And he actually, I think he plays somewhere around 2.5 million. So he's quite healthy. Vegard Nygaard is also still in. Old school player. Average stack now. A little more than 1.5 million. Anyone over 50 left? Is Vegard over 50? I would think so. This is borderline 50. No? I'm not sure. I'm going to go on a limb once again and say that Terje is 49. So close. Yeah, I know. Two players to the flop. Jack, jack, six. Kenneth checks. You guys might know this. At what point do you get gray hair? What type of creative nonviolence is that on your part? Okay. If there's a penalty box in the broadcast booth, you would now have a, it's a 5 minute major misconduct. Oh, and we have a winner in the heads up. Yngvesten is the new Norwegian champion, heads-up champion, as you would say. So he defeated Lisa Bethilde. What? I think something to do with a raffle or something now. Oh. If he calls my name now, I'm gonna take the rest of the night off. Yeah, I'm fine with that. I didn't buy any. I forgot to buy a raffle. I'm sorry, you were promoting it? Yeah, you know, didn't I buy get, any? Yeah, no, I just get a cut from all idiots that buy. No, I don't. But, yeah. Ah, it's just a fun little thing. We can explain later on. Okay. Yeah. So if there's nobody left over the age of 50 that I can naturally root for, if you could find me two players whose ages combined equal 55, then those are my two guys. What would you be your take on Reals? No, I think you should root for Terje. He's probably the oldest okay. guy. Oh, then he's currently fourth in chips. So. My two horses will be him and Henrik, who I enjoyed working with in the booth. Plus, you know, since he won the 09 main event here, he's been quite in a bad slump. And I usually don't coach when I travel, but I gave him two coaching sessions when I got here. First one was for free to see if he wanted to do the second one, which was going to cost. And he went to the second one, and I think it's, I mean, the results I think are clear as he's made it to the final three tables. So I will root for Henrik as well. Actually, just to clarify, we have two Terjes as well. Yeah. So it's Terje Vangberg
losing fourth place in chips. And then we also have Tarje Juliussen. He's 10th in chips. He's playing about an average stack. Tarje Mangberg is from basically where I'm from, just the other town, which name I will not say. But he's known as a very aggressive player, and when he gets that kind of stack, he's very not dangerous. Fun to play with. Well, we have Martin Iversen, and somebody has given him a microphone, and this is going to take a while. Yeah, I know. He loves hearing his own voice. He's been in the commentary booth with us during this week. One of the hosts of Radio Donker, along with Magni, which we've had the pleasure of commentating with. Yeah. Magni Bø. So then, Henrik Tollefsen would be the only one left in the field with a chance to become a second main event champion. No, I believe Caroline as well. Caroline Tashis. Oh, the only main event winner. The only one. Yeah. So he's absolutely the only one left. Yeah. I think the other one who had a chance, Ørjan Skolmo, I think he busted somewhere around yesterday. Yeah, but I was thinking about where he placed. You might remember, or maybe not. Well, somewhere around 150th place, I think. I think that's pretty close. So before the money. Yeah, cash probably. Nope, not cash. And here we have Erik Arnesen, still going strong in this tournament. A stack of more than 2 million. Unless something has happened since they did the redraw. Folded around to Matthias on the button. Raises to 100,000. Losse is all in. 780,000. Kenneth folds in the big blind, and Matthias folds. So Lasse, closing in on 1 million. So Henrik could become the first two-time main event champion. Caroline could become the second woman to make the final table of the main event. And possibly the first woman to win the main event. And would Tarje be the oldest person to win the main event? Is anyone over 50 won the main event in the I first have 13 to years? Think I don't about, think so. No, I have to think about it. I would say no. No one over 50 No, won so no one over 50. Chances are he would become the oldest main event. Those are the three stories I'm rooting for. Yeah, sure. Matthias races to 100,000 from the cutoff. Big blind folds, small blind folds, and Ogeron, the big blind, he also folds. No, actually, Olga's last name could be translated to Raven in English. That's the same meaning. Never fond of the Raven. Not in my top 25. Winged species. What is there? It's kind of something like three. Edgar Allan Poe-ish about it. There's something Edgar Allan Poe-ish about my top three. Well, actually, again, because I'm from the state of Maryland, it's the Baltimore Oriole. The Oriole's a very pretty bird. And I always like the Cardinal, the red Cardinal. Yeah.
And then just, there's an old expression, as American as apple pie, the robin to me is it makes me think of most of America, the robin. What do you call, are you thinking about the national bird of Norway? No, I'm not. I was thinking about that second one you said, your second favorite. Cardinal. Is that what we call Løvsangen? Ooh. Now I'm really out on a limb. Good here. Question. I'm not an expert on the avian. Here we go, another area you're not an expert on. Ornithology. Yeah, the avian varieties. I'm not strong in that. They tend to, you know, fly over my head. Very good. So, but if I had one superpower, I would be able to fly. I'm just saying. No X-ray vision for me. I would be able to fly. That's the one superpower you would take? If I had a choice of one, yeah, definitely. You're not? No? I'd never thought of it. And now I'm closer to, because I get older and you have certain physical problems. And I remember Hyman Roth in Godfather 2 talked about, I think he'd give $1 million if he could just be able to pee without it hurting. I consider that to be a superpower. Hyman Roth knew what he was talking about. Yeah. Afshin Alikhani is stack. Well, we had Afshin at our feature table earlier on in this tournament. And he's made it to the top 24. Ground to Lasse, and he races to 100,000 with 855 behind. Very nice fall by Auger there. Fantastic technique. Okay. You have to appreciate these little things. Daniel folds a small blind. Frode in the big blind. Frodo's my villain. Yeah. Just and he fits the role, again, because of the facial expressions, the way he stares at other players before he decides what to do. He has some involuntary facial expressions. There's another one. He's folding. He's like a little frown when he's folding. Why would you frown when you're folding? Well, because at one point not too long ago, he was up to 4 million. But he was doing these things when he was up to 4 million as well. He's not quite as intimidating with the smaller chip stack now. But I am going to cast him as my villain. And then you are going to meet him after we have finished for the day, and he's going to turn out to be the nicest guy in the world. Oh, he could be the nicest guy. I just look for, you know, for a guy in a black hat for the rooting sure. interests. Yeah, you of know. Course, yeah, yeah. Yeah, you do that a lot on ESPN. It sort of make one person the bad guy and one person the good guy. Yeah. Climb behind the screen and like the Wizard of Oz, and that's what we're doing. Yeah, it actually makes for better storytelling if somehow you can have that type of conflict. You want people to root for, you want people to root against. And often, again, with their actions, it becomes obvious who's somebody who's going to be the villain of sorts. Yeah. But then again, sometimes you could be mistaken. Yeah, oh, yeah, for sure. Of course, but a lot of times you can be mistaken. Yeah. Has anyone ever been really mad about the way they have been portrayed at the... Okay, let's take the World Series of Poker main event. I can't remember, and this would be... someone who got mad at us who wasn't even a well-known pro. So this is someone who, again, is not going to get on television too often.
And then I feel badly if either I made fun of them and just was trying to have fun with it, and then they somehow were not comfortable with it. I always feel bad because, you know, I'm just looking for different things to be entertaining about, and I don't mean to embarrass anybody. And if somebody's uncomfortable, I wish I could take it back. So I don't know if they get mad, but I know they've afterwards, when I've talked to them the next year, they're just telling me, hey, you know, my friends gave me a lot of grief about you talking about this or you mentioning this. And I apologize to them. I sincerely feel badly about it. And tell them I would have to do it again. But yeah, that's the way that rolls. Yeah, I can see that. Back to the table. I want to place Mattia somewhere. I think he's my, I think he's sort of a hero of mine for some reason. I don't like the glasses, but somehow I do because they're on him. So it's like my Peter Parker of his main event story. Okay, yeah, he's your Peter Parker? Yeah, I'd like him better without the glasses, as you well know. But all right, I'll give you Matthias. And Daniel, whichever way you want it, he is all in. 385,000. Also open to 100,000, cost him 285,000 to call. He's getting more than 2-1. Folds. So Daniel Romero Hermanstad still hanging in there. You were absolutely right about Caroline, that she was the chip figure on this. I was? Yeah, because through this stack, something had happened. Yeah, we saw him dropping quite a lot of chips. Sometimes you listen to rumors, sometimes you don't, but the rumors were true this time. So Caroline, who won the latest event, as we have mentioned many times and will keep on mentioning, she's outlasted more than 1,200 people, and she's also the chip leader in the main event. Which is a different animal in many ways. I mean, the latest event is very good, she won, but we're talking a field of 57. This is a field that she's mentioned of 1,200 plus. She's among the final 24. Can that pass race to 110,000? Looked like Daniel thought about it, but he decided to fold. Option folds. And so this Dominic Nespokin. Matthias folds. And it folds and takes it down. So this Olga is starting to feel a little bit tired. At least stretching. One of the events that the former World Series Tournament Director Matt Savage has championed when he does events in the state of California, he does essentially an Ironman poker event with no breaks. Oh. And it's he does it, you know, at once at the California State Championships, and it's one of his favorite new events. He innovates a lot,
and the Ironman is one of them. You know, I get a big kick out of that because that's really an endurance contest. So how long do they play? They have played, you know, they don't get a huge field for that, but I think they have played as long as 14 or 16 straight hours in the day without a break. Wow. And again, those, you know, you don't really miss the breaks till you don't have them. Those 10 or 15 minute breaks can really help you. And you're just playing straight through here. It's a big difference. Didn't Phil Locke try to have like a 100-hour cash game session? He actually broke the record, and his record was broken. This is 2 or 3 years ago, where he broke the Guinness World Record for longest session. And it was in excess of 100 hours. And then some other entrepreneurial type came along maybe like a month after him and broke his record. We'll have to check what that record is, but it's like 120 hours, I believe. Yeah, Phil Locke's attempt. That was actually streamed live, and I tuned into that stream a couple of times. But, I mean, to sit and watch a cash game and, I mean, on a stream like that, oh, wasn't too entertaining. Yeah, that's tough. But he was allowed to take a few breaks, right? And he was even actually allowed to accumulate breaks to take naps? Yeah, I'm not sure how that worked. Yeah, there was something about that, I think. But still, he broke the record. And he hasn't attempted to take it back after his record was broken yet. I heard some rumors that Phil Locke and Antonio Esfandiari has done a pilot for a new TV show where they actually, it's kind of a reality series, where they travel around and visit home games, I think, and play with different people. So I think they've shot the pilot and are now probably shopping for a deal. Yeah, they've had some other experience with their own TV show, so they're both very good for the camera. And I think both of them are very good poker ambassadors as well. We talked about poker ambassadors before, but I think they are very good ambassadors. By the way, after 9/11, I don't think you can say shot the pilot in Shopping for a Deal on live television. I'm just saying. So the chip count now. See Mattias Storvik, 3.6 million. Yeah, I think you're Peter Parker. Looks like he's got a very good shot to make this final table. I would be surprised if he didn't. No, he impressed me yesterday. So he had a rough start to this day, day three. But he obviously has done better when he was on the other tables. So, yeah, I'll take Mattias on the final table. Well, they're still having fun. That's good to see, even though, I mean, there is some seriousness should be lurking in the background here. They are deep in the Norwegian Championship in the main event, and one of these 24 who are left is going to be the new Norwegian champion. Daniel has moved all in. Yes. Folds to a small blind, hold it on in a big blind, he folds. So once again, no callers for Daniel. Speaking of having fun, one of the events I'm looking forward to at this year's World Series of Poker, a new event, is a 16-game mix. Ooh. And I meant to ask Siggy Andreas Esquan, yeah, who won the 8-game mix, whether I don't think he's going to play in this. But it's got two innovations to it. It's 16 games. The biggest mix so far had been a 10-game mix at the World Series. And it's dealer's choice. So at each table, when it's you have the dealer button, essentially, you can choose which one of the 16 games to play for the next round around. So essentially, you're figuring out your best game versus whatever the work. You know, you're making a judgment off the weaknesses of the rest of the players you're with. And you can pick one of the 16 games that's played for the next six hands, six-handed tables. Wow. You that know, could I love be Ryan, interesting, yeah. But it's a very low buy-in because you're trying to get people to play it, so it's one of the lowest buy-ins at the World Series, maybe $1,500 buy-in. And they're bringing games in that have not been spread in a card room for a long time. I tried to, well,
off the top of my head to think if I even know about 16 different kinds of poker. You know about most of them. Yeah. And the three you might not guess are the three newbies that are the rage of California and Nevada, which is the Badoogie, Badesian, we know about those. Okay, yeah. So those three are three of the, you know, it's the eight game mix, the horse plus the three in the eight game mix, which is PLO, No Limit Hold'em, and I think just the seven. So those are the eight that you know. And the three Badoosies are 11. You got five more to try to guess. Five card draw. There you go. Yeah. Which is, you know, five card draw was replaced by No Limit, was replaced by Hold'em essentially. Yeah, ace to five. And ace to five will be played. Ace to five draw will be played. I would guess five card stud, but I don't know. You know, I should know that, and I can't remember if they're doing five card stud. I don't think they're doing five card stud. No. Open face Chinese? No, open face Chinese is not part of it. That's pretty interesting, six handed. No. I guess. And I probably shouldn't speak because we're up to we got three more games to guess, and I'm not sure of the other three. Okay. Now that off the top of my head, it's possible PLO 8 is one of them. Okay. Oh. Yeah. That's an interesting game. Very interesting game. The tournament here actually PLO 8. No, that was Hilo 8. No, PLO 8. That's pot limit Omaha Hilo. Yes. Yeah, I played a tournament. Yes. Very fun. Yeah, indeed. And a whole different animal. Here we have an all in. Yes, we do. It's Lasse, all in for 855,000. Folded around to Dominic in small blind. He folds. Fulda in the big blind. But people never have anything in the big blind, right, Norman? I've been beaten to a pulp on that. And now it's you're like a Robotron. You'll just walk around saying that to people. Well, you were right. There you go. He folded. Ah, he was actually, it was Matthias who had raced. It's the second time in a short time that Lasse has pushed on Matthias's race. And Matthias folds. No, I'm not sure if there are, back to the mix, I'm not sure if there are any like triple draw versions of something. No, they already have the deuce to seven. Deuce to seven is probably triple draw, yeah, low ball. Yeah. Ace to five, low ball might be single draw, but I don't know if there's another draw game besides the five card draw they're playing. They might be playing like pot limit hold'em, which. That's one. Yeah. Yeah. I'll be. That's an obvious one. Yeah. What about limit Omaha? That's also possible. I don't think they're playing that. No, that would be boring. And again, now we are just guessing. We could have actually Googled it and we would have found out, but this is more fun. Yeah, this we don't want to ruin the conversation by Googling. You know, at my home game, when we play a mix, we actually play once in a while and it gets a lot of groans from people, but we play Hold'em high-low. Wow. And it's eight or better. And that a friend of mine there says it's spread in a casino up in the Seattle, Washington area that he saw it play, but no one else has seen it play. But we love playing because we don't know what we're doing. And when everyone doesn't know what they're doing, it's kind of fun. But that's another fun game we play at home. That's like me playing No Limit Hold'em. Trying to figure out what like the best hand you can be dealt. Is that aces or we argue deuce? About that. Ace deuce? I don't know. Is in that game, because it's eight or better. Yeah, so yeah. Is ace king better than ace deuce in that game? So we have an all-in, but it's ace king versus ace king. So unless somebody four flushes, this clubs. Is going to be okay. All clubs available. Daniel with the king of clubs, but the king of diamonds on the turn, and they are going to split the pot. And fittingly, both Daniels had the same hand. Yeah, and this time, I couldn't have been wrong like I've been before. I couldn't have mixed them up because both would be Daniel, so I would be right. If Daniel was knocked out, I would be right. If he doubled up, I would be right. This was my one shot. And they had the same hand. Yeah. Well, that's a bad bit for you. Yeah. Here you go. Yeah. Tough break. Yeah. It's been full of bad beats for me this tournament. But not at the table. You know, if they bring back doubles poker to the World Series, which they had in the early years,
we could pick two of us. Actually, one of Doral Brunson's bracelets is in doubles. It was mixed doubles. Oh, really? Yeah, that's what I was going to say. I claimed it's only a half bracelet for him, and I forgot who his partner was. But you had to be a man and a woman. Literally, would have had maybe 16 or 20 entries that year. This is the mid to late 70s. Wow, who was his partner? Couldn't have been Kathy Lieber. She came later. No, right? No. Kathy Lieber might not have even been born then. It was like 1977, 78, 79. Okay, yeah. Actually, Kathy would have been born then, but she was very, very small. I did not know that, actually. Yeah. Well, in casinos, like in Southern Europe, they play a lot of five-card, six-card PLO. And sometimes they play five card double flop. They get two flops. You get two flops. Yeah. The five card, what they call the big O in the United States, has been taking, five card Omaha has been taking flight. Yeah, that's a game for gamblers. Yes. Daniel is all in once again. A little more than 7,000. Matthias, who raised pre-flop. Yeah, his size. It seems like every time he raises, somebody does this to him. It's either Matthias or Lasse. Yeah, but he opens like virtually every hand. So so he has it coming to him. Yeah. Eventually, they're going to do it to him. They do it to him a lot. So it works this time as well, but sooner or later he is gonna wake up with a big hand. And but it's profitable for Matthias, because when he raises 100 and gets through, he picks up like 120 something. Yeah, that's right. So maybe more. He only doesn't have to do it every. Oh, don't give him math questions. That's supposed to be easy for you, though. You're part of that younger generation where that's, you're trained that way. Yeah, I'm not that young anymore. Wow, that makes me feel, as you know, dead. If you're not that young anymore. So, Asa, first to speak. And he folds. Kenneth. Been fairly quiet. Now he's gonna open 110,000. Olga Falls. Daniel. Let's go. Option Falls. The other Daniel folds. Matthias folds. So the race gets through. So I'm about to see if Aji Spetz was playing in the main event, because we had him on the telecast a lot last year. He was having such a good time, and he's almost, as it turns out in retrospect, I now see how he's almost a fish out of water in that environment, as I've seen how people here enjoy themselves more. He was enjoying himself. Some of his enjoyment was being misinterpreted by hard asses around the table. And it's just, it's so unfortunate. And he played, he enjoyed himself. He didn't play he didn't play optimal poker. And people, it's part of the problem I have now with people then criticizing, oh, look, you make a mistake, you do this. Well, everyone's not going to make the correct move 100% of the time or 90%, 80% of the time. In fact, some of us don't play very well, and that's what you want us to be playing. So again, I don't understand why people criticize you when you do things that are unconventional or wrong. You want that in the game. But he was enjoyable to watch, and I'm glad we had him on the telecast for several different times. Yeah, that's just the way he is. We're talking about, for the Norwegians who didn't understand your pronunciation of his name, Åge Spetz. So, but you were close, but still, people might have missed it in the mind. But he is, he is a very friendly guy. You know, the way he acted, well, that's Åge. He is that way. Mm-hmm. Yeah. He is a very good player. I think it was Åge that played the EPT Vienna recently, and he got a nickname from the locals there, Die Katze, or The Cat. The Cat. Yeah, because he had 9 lives and it was impossible to get rid of. Just couldn't knock him out, okay? Yeah. No, Åge, he
Well, I'm not sure if he's still here in Dublin. I mean, I've been kind of busy for a couple of days, so I haven't seen him since, I think, maybe Wednesday was the last time I saw him. So, but he has been here, and he has played. But see how kinder and gentler again they are in Europe. The cat is a nice nickname. It's funny, you know, because he has nine lives. We have an equivalent to Augie in Los Angeles, a local tournament player that everyone calls the cockroach. Oh. Because you just cannot stamp him out. You know, you can get your square-toed shoes. No matter how many times you step on him, he's still alive. He's going to survive the nuclear war. Yeah. So, but the cat is a kinder, gentler version of the cockroach. And I like to say the cat more. Who wants to be called the cockroach? Well, I've been called worse. Really? Frode is going to open to, like, 130. Folded around to Kenneth and the big blind. Folds. So the smile back on Folds' face. Here Will Norman. Well, in some stories, you know, the villain has a softer side. So the viewer gets like sympathy for him. Yeah, and often, I mean, not uncommon to root for the villain in some cases. Actually, my favorite U.S. dramas on television is where they set somebody up as a villain early on, but they do exactly what you just said. It's that little twist on their character, yeah. And they do have the softer side, and then you realize, oh, you actually like this person. So. It's rare for the villain to be wearing white, as Frode is here. It's a Ralph Lauren polo shirt, too, yes. Right? The villain has a fashion taste. And by dressing him in white, we mess with the audience's head. It makes for an interesting story. Hold it around to Lasso on the button. It's gonna race. 100,000. Kenneth in the small blind. Looks like it might be three bet from Kenneth. And it is. Augie folds a big blind back to Lasse. He folds 215,000, the three bet from Kenneth. What about the villain and the heel, as it's called, in pro wrestling? Do you follow pro wrestling at all? No, as a child I did, and that's a whole different type of pro wrestling from the 1960s to now. And some of my closest friends love pro wrestling, but no, I do not. Well, as long as everybody knows that it's ballet with violence, it's okay. But, you know, when you're a kid, you think that it's real, you know? But, I thought it was real as a kid. Yeah. But what do you mean, it isn't real? No, I'm sorry. No. I want you to leave the room for a little while, because we don't want to spoil Christmas for you too early. Yeah, sorry about breaking that fourth wall for you, but they make some great, great villains and great faces. But I always root for the villain for some reason. Well, it is quite a spectacle. It is. Okay, who was your favorite heel? Triple H was great as a heel. That was after my WWF watching days. Was The Undertaker ever a heel? I think he's always been a face. A good guy. You'd have to ask Norman, but I don't think, like we said, that was after your watching days. Yeah. I go back to Gorgeous George. Oh, yeah. Oh. So that's a long, long time ago. Good name. Yeah, they tend to die pretty early, those pro wrestlers. I heard the Ultimate Warrior just passed. No, unfortunately, you know, they are abused. Yeah. Medically, or stuff they put in.
back to the table where Volga has put out a 3-bet of 300,000 after the small blind. And gets through. Actually, I just have to say, I think when I watched wrestling, it was back in the 80s, and my favorite villain was Andre the Giant. He was my favorite. And I mean, he was also brilliant in the movie The Princess Bride. Who would think he had acting chops? But in that great movie, and it is a terrific movie to watch, Andre is just tremendous. It's almost like they tell you, don't act with kids. The kids always steal the scenes. It's like Andre could steal scenes from some really terrific actors. Yeah. You know? Well, the WWE, as it's called now, they actually have their own film company. So they put wrestlers in actually movies these days. But most of the movies are terrible. And they go straight to DVD in Norway. Wow. Well, actually, they go straight to DVD. That's right, yeah. Yeah, they never make movies in Norway. No. And they'll be released on DVDs even after DVD isn't the format we use anymore. Yeah, what's a DVD? Yeah, that's explain. Right. Anyway, to his credit or discredit, Phil Hellmuth, with his monumental entrances into the World Series main event, is borrowing from pro wrestling in a way. Yeah. And I'm a big also, one of my favorite things is to bowl. And I like professional bowling, which people used to just make fun of me. How do you watch bowling on TV? And one of the best bowlers in the world, a guy named Pete Weber, who's a villain, who I hate, his whole act is stolen from the WWE. He does the crotch chopper. Yeah. I hate watching it, but yeah. That was his signature move for years, but he learned that from watching WWE. Yeah, yeah, yeah. And it's very effective. I mean, at least it gives him an identity. It helps give a personality to the bowlers. And bowling, no one still watches bowling on television. But oh, really? Yeah, it's been dying. The professional bowlers tour has been in a lot of trouble the last few years. Oh, so no. That's why I've been commenting that for on a few occasions back in Norway. But, well, actually, the ESPN broadcasts, I've been commenting on. Oh, so I've commented on Pete Weber. Yeah, yeah, I have. There you go. I don't know much about bowling, but I know a little bit. And so I've just been substituting every once in a while. Well, Kingpin, for instance, portrays bowling like it's great. It's a great movie, but I think The Big Lebowski is like even better for portraying bowling. Yeah, it is. No, they're both wonderful bowling movies. Yeah, they are. But I wish I bowlers, I have a lot of sympathy for them. Like poker players, it's a tough way to make a living, and they travel from city to city. They need to get sponsors. It's very hard to make money. Most of them do lose money during the year. It's very small prize pools. And lately, it should be more popular because it's almost been revolutionized by a couple of guys who come in and they're two-handed bowlers, and they're terrific. Oh. Jason Belmonte, one of them from Australia. Yeah. Great personality. And if bowling had a bigger foothold on the world, it would just be taking off right now because this guy is tremendous to watch. He rolls it with two hands. With great control and great power, and two or three other, a fin bowler does it also. Yeah, that's right. So two or three others do it very, very well. But bowling right now is not in a good spot, particularly in America. It was huge though, like 20 years ago, bowling, like on a world basis. Certainly in the U.S. Before cable, before ESPN started, let's say in 1980, it was very popular on every Saturday on U.S. television. And at Oberstadt, actually, bowling is part of why she started to play poker, because she was bowling back in her youth, and she saw probably on ESPN broadcast from bowling, she saw a commercial for Full Tilt, and that's what she saw, the yeah, Full Tilt commercial. And then she wanted to try it out, and she did, and now she's a world champion. Okay, we have an all-in, and the call, and once again, the two Daniels, pocket queens for Daniel, ace-8 for Daniel, I'm not going to be wrong. So it's Daniel Domeno Harmestad with the ace-8, king, ace-7, so Daniel ahead, and the queen on the river, that means they were pretty close.
Yeah, in some strange way, that's sort of justice in the river, but... Still brutal. Romero caught the ace on the flop. But look at him. He manages to smile. Yeah, he was going to be beaming if he survived that hand with the ace in the window. I thought he was going to be smiling from ear to ear at the end of his hand. And if he's still in it, has he got a blind left? They are close. They are very close. So the dealer's gonna count this out. We will soon find out. But still, like they say, Norman, chip in the chair. Jack Strauss back in, was it 81? Sounds about the right year. Jack Strauss with the accidental chip in the chair. He thought he had been knocked out. He walked away. And under a cocktail napkin, allegedly, they said, oh, you still have a chip here. He came back and ended up winning the main event. I think that was rigged, like online poker. Yeah. I don't believe that story. It's not on television anywhere. How could they make that up and we believe it? Nobody's blogged about that. Well, somebody probably blogged about it, but not at the time. So how can we know? Jack Strauss, by the way, who's a Texas gambler and just one of the great characters at the time, had always said that he wanted to die at the poker table and he wanted to be losing. Because you can't take it with you. As it turned out, he actually had, a heart attack playing poker. I don't know if he was losing or not. After making up the story, I assume he was. But he got his wish as far as passing away while playing poker. Yeah, I remember reading Devil Fish's biography, that's Dave Elliott. And he also had a story about a guy dying at the table. I mean, I never trust anything that Dave Elliott says, but still, there was a story there. It was quite amusing. And, the book as well has its... has its moments, so it's worth a read for those of you who are interested in poker biographies. Still, the best poker book I ever read was A. Alvarez's Biggest Game in Town. I've reread it 3 or 4 times. It holds up well. It's such a year in the life of starting and ending, I think, with the World Series of Poker. And he is just such a tremendous writer, and still is. So that's my next one, though. Speaking of famous faces, do you know who I bumped into during the break? No, I don't. Andy Black. Oh, really? The Monk. Yeah. Do you know him, Andrew Norman? Andy Black? Yes. Yeah, of course. He's here. I haven't seen him in years. In fact, I don't think he's been to Las Vegas for the main event the last few years. I don't know if he still played or I missed him. He's kind of retired twice if he's been away for a while now, because the first time was after he finished, was it third? He had a really big stack. Yeah, you tell the story. Yeah, that's it. Yeah. No, actually, it was his blow up, essentially, where he. Yeah. He's famous for his blow ups. One of the more famous blow ups since we started televising. Yeah. I forget what year that was. I find that it was in 2004 or. Yeah. Somewhere around there. No, it wasn't when Raymer won. It was when. When Moneymaker won, was it Moneymaker or Hashem? No, Hashem. It must have been Hashem. It must have been Hashem, yeah. So 2005 then. So we had a blow up, yeah, that's right. And I think he. We have an all in at the table. And Afshin calls. Moves himself. But he gets through. Huh? No, Afshin went all in. Himself, he covered Daniel. Well. Yeah. A7 for Daniel. A lot of split cards there. Deuce 8-4, two wow. Spades. Daniel doesn't want to see a three now. Ten of diamonds on the turn. Oh, and the ace. He doubles on the river. He does. Seventh place. So, like we said. Maybe this will be a comeback story. He might have been picking up. He's on great shape now, but he might be in the 10 blind area. Yeah, blinds are up to 30,000, 60,000 with a 10,000 ante.
And Afshin in dire straits. Yes, with Mark Knopfler? Yeah, or he was. I think he was kicked out for some incident in a gig in Melbourne, Australia. Are you all having a musical discussion now? Yeah, well, yes, we are. He said Afshin was in dire straits. Oh, dire straits, of course. It's a great band, though. It is. Absolutely. Well, even if I didn't like their music, the name alone gets them 100 points. Yeah. It's a great name. And Mark Knopfler's guitar playing, for sure. In my book, he's the best guitar player. I don't know why, but he plays without a plectrum, doesn't he? Yeah, that sound. Without a pick, yeah. Yeah, that sound. Yeah. Makes, so he has some technique he calls the claw technique. It's kind of like a chicken picking, or well, kind of a variance of chicken picking, you know, which he has developed, which he does very well, makes a special sound, that's right, on the bass. Wow, I didn't know you knew this. I thought you were like listening to only Rammstein and stuff yeah. like that. Yeah. Rammstein and Mark Knopfler. Yeah. Well, they are both. Quality bands, Rammstein and Dire Straits. Okay, we have an all in again. That's all in for 750,000. Kenneth with just. 690,000 and a big blind. No, 1.8 million is going to cost him 690,000 to call. And he shows Matthias, and the dealer didn't catch that, so we don't get to see what he had. But I'm pretty sure he showed Matthias his hand, and the dealer should have shown the rest of the table. Yeah, isn't the rule show one, show all the folks back home? Yeah, that's the rule. That's right, Andreas. Thanks. Short stacked and in a good mood. How can you not root for him? Well, he's got really got nothing to lose now. It's everything to win, so. I just love the attitude. Absolutely. Looks relaxed. And he's, hasn't had much room to maneuver for a long time. He's had a short stack, but he's managed to maintain his short stack and chosen his spots well. And a lot of his all-ins, he hasn't gotten any action. Those might have been big hands as well, so maybe he would have doubled up on a couple of those occasions. So he hasn't done anything wrong. Russell tries again. After Afshin went all-in for his last 390,000. So it's Jack 9 for Afshin. Oh, and King Jack for Russell. Which means that Afshin is dominated, and he's also the all-in player. 2-6 straight rainbow. Ooh. And the 9 on the turn gives Afshin the best hand, but still one card to come. And the jack 2 pair for Afshin. Top pair for Lasse, no good. All in's the place to be right now. Yeah. And Lasse. Now he is in dire straits, somebody else. Yeah. Well, actually, there are quite a few short stacks at this feature table. We have lost at least one player in Gjallison, finished 24th. The chip count at this feature table. Russell down to 8 big blinds. Well, most of the chips remaining in this main event are not at this table. A lot of short stacks. And certainly true. Not one third of the chips are not here. They're else, you know. This is a short stacked group. And I think we've also lost Petter Soliberg in 23rd place. That cost you at least €5, didn't it? I think it did, yeah. And then
Roy Nilsson went out in 22nd place, which means that I think there are 21 players left in the tournament. Takes a little time before this information gets to us here in the commentary booth, but well, the commentary booth, we're in a warehouse in the southern Philippines. They outsource everything now. So, the bet from Kenneth. It's true. And the photo you see of us, that's actually stock footage. We are actually three Filipino workers that are just impressioning boys. That's why we seem like it's... we like a deer in the headlights every time the camera is turned on. Yeah. Let's see how long they keep going. I was going to try to Everybody's stay absolutely quiet. Still. Yeah. No, I like the photo, though, because we're all the same size. You know, when I do my on cameras with Ron McCarron, he towers over me, and they put me on a what's called an apple box. Oh, so yeah. I'm on a 4 or 5 inch box to get me like 2 or 3 inches within him. And it's pretty funny when people see it live, and they see me go onto the box, they start heckling me, and the fans see me going onto this little box. Oh, that is a fun fact, Norman. I usually don't reveal that. I certainly don't reveal that when I'm in the U.S. And luckily, this doesn't show in the United States. I mean, internet, there is no internet in the United States, I've heard, so. Yeah, we have no internet. Might be some down California way. Very good, sir. Hold it around to Olga on the button. Place a stack of 2.5 million. And he opens to 120,000. Daniel Romero Hallenstad in the small blind. And actually folds the big line. So we are going to play it down to a final table tonight. Of course. If it would be tonight, tomorrow morning, yeah, it might be. You never know. And I guess you are not going to be with us forever, Norman. But I mean, well, I'm having my annual physical in 2 weeks, and I'll get a better gauge of how long forever is for me. Yes, I'll probably not be here forever this evening. That guess is correct. But you will be back for the final table tomorrow, I guess. Sometimes they have me dance on top of the final table to get things going. I don't think my visa allows that here, but I'm going to check in the morning. I do a variation of the twist, the very popular U.S. dance craze of the 60s. I do some, it's called the slide step. So it looks like the twist, but I did the slide step with the twist. And trust me, it will clear a room. I think I said back for the final table, not back at the final table. So. Ah, but I told you, I will be on the final table. Oh, prepositions, they're funny. Afshin gets through. Yep. So we are going to see some of these all-in hold situations now, I guess. And cameramen really fond of those trophies. They are beautiful, but if you win one, it's not yours to keep. You get to keep it for 1 year, though. And I
I know some of the players who never actually, well, some of them forgot their trophies and so on, and some forgot to pick them up, and it's been some stories there, but you know, they are poker players, not surprising. I think there was a story about, now I can't remember who which player, but there was a young kid who won a big amount. I think that was during the World Series, one of the years long, where he actually, I think he went away for months and he still hadn't picked up his first prize. He hadn't picked up his first prize. That's nice. And that was the money. But he was pretty sure they were still there and in good shape. So lost all in for $440,000. See if he gets through. Cool. Yeah, this call. That's a quick call. And those are where the pocket kings. No, king queen for Matthias. King jack for Lasse. So Lasse dominated and in danger of being knocked out. And the queen on the flop. It's going to be hard now. He actually has no outs and he is out. There's no check mark here. Confusing. Yeah, I live by the check mark, so it made it very hard for me. So I guess he goes out and I think 20th place. Also went all in until he can no longer go all in. Kept doing it. Had to keep doing it. Kept getting it through. And finally he gets called and he's dominated. See, Matthias looks so much nicer to me with the shades off. Yeah, Peter Parker. Yeah, for sure. Heading towards the final table of this main event in Norwegian Championships of Poker. Well, still at least 20 players. No, at least 20 players left in the tournament. So anything could happen. He's well on his way, that's for sure. Hold the ground to Afshin, the cutoff, he folds. Then he folds to Matthias in the small blind. He raises, 100 and I think 50,000, might have been 30, but I think it was 50. It was. Kenneth in the big blind, he calls. So two players to the flop, deuce, 5-6 with two diamonds, Matthias first to act. That looked like one 460, yeah, okay. And it calls. Nine of diamonds on the turn. Now Matthias checks. That 200,000 it was. To 680,000. And here comes the check race. Oh, that's a pump fake. I didn't like the looks of that. No. Ooh. Okay. Yeah.
Well, he is on edge. Kenneth folds. I mean, that could have been because he had a really big hand as well. And he shows one card. The card looked like, unless it was a diamond, yeah. It might be a brick to the board. Yeah, it was diamond. The king of diamonds. Okay. Yeah. But Kenneth's pump fake, I'm sorry. Yeah. I mean, he put his whole body into that. We're going to get back to that, Roman, because we are going to take a short break and get a few words from our sponsors. Velkommen tilbake til Norges mesterskapet I poker 2014. 15 spillere igjen I main event. Siste mann som røk ut, det var Terje Wangberg ute på 16. plass da. Vi har det samme TV-bordet som vi hadde før den lille pausen. Og Elisabeth Tille fortsatt I kommentatorbua. Vi har fått med oss Ylva Thorsrud også. Hei, hallo. Hyggelig. Det veldig spennende å kunne komme inn og se på. Det klart det. Det står jo mye mennesker ute på railen nå, og følger, I hvert fall prøver å følge med på hva som skjer, og det klart de slipper ikke helt inn på, I hvert fall ikke dette TV-bordet.
Så det er ikke så lett å se på avstand hva som foregår der, men nå har dere jo de beste setene i hele huset her. Absolutt, det er veldig bra å se fra denne kommentatorboksen. Men det er jo så mye som skjer der ute. Det er jo JP Masters, snart finalebord. Det er finalebord i turboturneringen. Det er det. 370 stykker var det til start, og de er vel sånn 6 igjen. Ja, jeg er litt nysgjerrig på om Ørjan Skomo fortsatt er med. Han var jo på andre plass på chipkanten da de var nede på et finalebord, hørte jeg. Jeg tror Øyan fortsatt er med, men nå skal det sies at selv om han hadde andreplass i stad, så kan det jo alt svinge der. Det svinger fort. Det er jo en turboturnering. Og for de som ikke vet hva en turboturnering er, så er det en turnering hvor da blindeperiodene går opp relativt mye raskere enn i denne hovedturneringen, main event, hvor det er timeslange blindeperioder. Hvor lange perioder var det i turboturneringen? Jeg faktisk kvarter, var det? Kvarterspause, ja. Kvarters... Du røket først, ja. Jeg røket først, så jeg var ikke helt fatt med meg level 2. Men det var stemmer kort. Det var kort, ja. Ja, der kan du se. Vi har altså det samme TV-bordet som vi hadde før vi tok en liten pause. Vi har her Frode Andersen da i sete 7. Spiller på 1,5 millioner. Han... åpner fra UTG pluss 1. Jeg vil si han har ganske, han må ha en ganske god hånd for å kunne reise UTG pluss 1 med den stekken han sitter med. Ja, nå har vi sett Frode spille ganske mye i dag, og han var jo på et tidspunkt over 4 millioner. Det begynner om noen timer siden, da var han chipleader i turneringen. Går til 185 000 her nå, kast til... Jeg kan tenke meg å få en del respekt for det i alle fall da, for ja, da. Spillerne bak. Det er klart. Skal gjennom Caroline da i Storeblind. Caroline som spiller på 3,8 millioner. Har også hun gått over 4 millioner. 4,7 var hun vel på. Men måtte kaste etter 5-bet all-in var det vel fra Vegard Nygaard. Det så jeg når jeg spilte med Kaja i ladies-eventen. Hun er veldig flink til å prøve å få ut av de spiller når hun spiller mot det. Prøve å få litt sånn tells på hvor selvsikker de eventuelt er og liksom sånne ting. Vi har faktisk kommentert dette før. Vi skal komme tilbake til det. Floppen knekt 7-6. Tre spar. Caroline tjekker. Pass på hva jeg sier, så ikke Michelle kommer og eller sender meg tekstmelding og retter på meg. Det har han gjort før. Da var det veldig merket Andreas han gikk på. Og Frode går all in. Ja. Caroline kaster. Du kjenner vel litt til Action som sitter på bordet, Elisabeth? Han ja. Er fra Bergen. Ja, han... han kjenner jeg godt fra Bergen. Ja da. Men... jeg er ikke helt sikker på hvor... han har jo vært veldig, veldig short da. Hadde han faktisk på TV-bordet på, jeg mener å huske at det var en av startdagene, og han har da tatt seg hele veien hit. Jo, det kan stemme. Jeg husker han, vi fikk en spiller, Natalia, hun kom bort og satt på oss på dag 1B. Da kom Afshin bort og hilste på da, for da hadde de satt sammen på TV-bordet, og de kunne jo fortelle om diverse... Det var det TV-bordet der, ja. Hvor, det var et lystig lag. Det ja, var jo da... Ja, det var en fin måte å si det på. Ja, det var Nathalie Sæter som bestilte inn en runde til hele bordet og fikk dratt med seg dealeren, og det var ikke måte på. Men allikevel, da, det var jo ikke noe... Da, vi har jo sett mye fest her nede også, men det var for så vidt ikke noe overdrevet i det hele tatt på det TV-bordet. Det var veldig god stemning, og det var jo like før middagspausen også. Så jeg synes egentlig det var helt innenfor. Det er jo generelt veldig god stemning i alle turneringene her. I main event så er det jo mange bord som fester og koser seg og mens man spiller og har det gøy og konsentrerer seg. Det er jo en fest, eller det er jo en bra uke hvor mange er her for å ha det gøy. Ja, NM er helt enestående når det gjelder livligheten i turneringene. Atla har spilt opp til 170 000. Blinde er 40 000, 80 000 med 10 000 i ante. Og Vegard han syner. Storeblind.
Så to spillere til floppen. Fire, tre knekt med to ruter. Vegard snakker først. Sjekker. Til Atle. Atle ser ut som en veldig tøff person. Han gjør det, og vi hadde jo hatt han på TV-bordet. Han er bud og kast. Ja, han ser veldig tøff ut, men han har noen myke sider og virker som en veldig trivelig kar. Vi sa akkurat det samme som du sa, Ylva. Han ser ganske tøff ut, men... Ja, Shibby beskrev han jo som han så som han kom rett ut fra Breaking Bad. Ja, ganske bra beskrivelse det. Må jo også innrømme da, nå har vi jo både jeg og Shibby, som du kaller han. Andreas Berge, vi har jo sittet og kommentert på engelsk i ganske mange timer nå sammen med Norman Chad, og da føles det veldig merkelig å plutselig begynne å kommentere på norsk igjen, men samtidig litt deilig også. Og så... Av de som sitter rundt bordet her nå, så det jo Henrik Tollefsen, han jo Norgesmester. Og Vegard Nygaard jo en gammel traver i dette miljøet. Og ikke glemt Kaie, som fersk Norgesmester. Ja, da, dette har vi nevnt opp til titals ganger i løpet av de timene som har gått her, men det viktig å minne eventuelt nye seere på dette. Henrik Tollefsen altså, Norgesmester i 2009, da han slo Ørjan Skomo heads up i Nottingham. Men Ørjan kom tilbake av han. Tok seg til finalebord i 2011 og vant da, ble Norgesmester. Vegard Nygaard står fortsatt uten Norgesmestertitel, som vi har nevnt tidligere. Men har nå muligheten til å ta en. Han har jo vært dypt, ja, vi sier stort sett alle NM-øvelser tidligere. Ja, han jo en all-round-spiller som spiller mange av spillene. Det hadde jo, jeg synes jo som jente at det hadde vært litt gøy hvis Kaja, som Caroline, som tok ned dameturneringen, kunne klart å vunne ut main event også, bare for å vise at det jentene sår. Absolutt, og vi har jo også, som nevnt tidligere, ja, kommenterte vi på engelsk, vi har jo bare en kvinne som har nådd finalebord i main event før, og det Stine Marie Bringsli. Det var i 2010 i Riga, det året Stian Johansen vant. Og det har blitt veldig mange dyktige jenter som spiller poker nå, så det jo gøy å se at de kommer opp i teten der. Atle fortsetter han, åpner UTG 170.000. Så han ganske aktiv nå. Det jo greit når han sitter som skikkelig der på bordet. Kast rundt til Frode i Storeblien. Oi, de stirrer på hverandre. Ja, se her. Ja. Som jeg har sagt, poker eneste sporten i verden hvor to menn kan sitte og stirre på hverandre uten at det virker unaturlig. Uten at det blir litt kleint. Ja. Men så han ganske intens sånn, Atle, da. Han Av og til så synes jeg at når man sitter og stirrer på den måten, at det ser mer ut som et svakhetstegn enn det å faktisk være sterk. Det ser ut som han virker, at han prøver å være sterk, uten å gjerne å være det. Ja, si det til Mike McDonald. Stemmer det, ja. Det er jo det her som er så fantastisk med live poker, at du kan sitte og se på motstandene dine fysisk. Jeg synes jo det gøy at det veldig mange på bordet her som ikke sitter med solbriller. Ja da, han... Det jo litt juks å bruke solbriller. Du må jo tørre å stå motstanderen i øynene. Akkurat der så stirret Atle Frode i senk og Frode kastet. Det ser mye bedre ut dette bildet nå enn det gjorde for drøyt en time siden. Altså, det må jeg bare innrømme. Og det ikke min fortjeneste, bare så det jeg har sagt. Hvordan føles det, jenter? Vi har hatt noen sånne litt sånn awkward moments her. Er det godt? Ja, og jeg føler at jeg har det akkurat nå også. Ok. Det skal jo bra. Det foregår da mer interessante ting på bordet. Ja. Se her, nei, de gjorde faktisk ja, ikke det heller, men det jeg har vært inne på dette mange ganger. Jeg trives ganske mye bedre bak kamera enn foran. Og har vel et utseende som egner seg mer for kommentering. Asbjørn Elvevold. Det var jo veldig kjent navn. Asbjørn Elvevold, ja. Jeg kjenner ikke til ham som spiller, men det klart det jo mange av disse som spiller Norgesmesterskapet som har hengt med i en årrekke, og det jo ofte navn dukker opp i forskjellige anledninger. Nå har det vært på Terje åpnet til 160.000. Kast til Karolin i cutoff. Det de bokstavene C O står for. Og cutoff, det da plassen direkte til høyre for knappen, eller button, som mange liker å si. Og prøver Atle å mane fram noen gode kort her i Storeblind. Frode kaster i Lilleblind, men det var ikke noen gode kort der.
trebet fra Karolin, 400 000, og Terje han syner. Han syner ganske lett, da. Fint ser ut som han gjerne sitter med et par eller noe sånt, så han har lyst til å få på S-knekk, S-knekk 6 i floppen, og Terje tjekker. Ligger 1 million i midten allerede. Nå ser ikke Kaja veldig misfornøyd ut. Kløver 9 på turn. Etter at Caroline, eller Kaja da, tjekket bak. Nå skal Terje boot i front. $350,000 inn i 1 million. Fram chips til å syne her, Caroline, og gjør det. Jeg tror ikke Caroline høyner preflopp og sjekker den floppen når hun får sjekke til seg uten å ha noe ting i den, det bordet. Spar. Så hun virker som hun, han skyter seg selv i floppen. Spar knekt på river. Snakker først. Og kommer det et verbalt bud her. 400,000. Det var jo ganske lite bud i forhold til pottene. Ja da, Caroline syner. Ser selvsikker ut her, Terje. Pocket knekter jeg for fjers. Nei. Og det blir litt vrivt å se. Og fikk vi se hva Caroline hadde der da. Jeg kan tenke meg det var, om det hadde vært en S av en sort. Jeg skjønner veldig godt at dere heier litt på Caroline her, jenter. Jeg skjønner det, men... men det er ikke meningen å være... Tross alt... Nei, da, jeg har full forståelse for det, men Terje da, han har sikkert noen venner han også, som heier på han, og da... men når Terje velger å by på tørn, og han får syn, så er det litt merkelig kanskje ikke bare gå ovenfor de siste 800 000, for han burde jo forvente å få syn av henne, uansett river. Ja da, vil vi da kanskje håpe at han skal gi inntrykk at, at han har rett der fold equity inn i bildet her da. Han håper at Kaja skal gå over, samtidig som med det budet så får han uansett litt verdi ut av det. Det er vanskelig å si, men jeg ser poenget ditt. Hva synes du, Elisabeth? Ja, jeg antar ikke at han var så sterk. Når han bydde så lite på river, så ser det jo virkelig ut som et value bet da. Men får han syn på 400 000, så får han syn på 800 000. Men det som er med at Caroline ser jo veldig fornøyd ut med å ha spart de siste 405 000, men så gikk ut som hadde. Hun ser happy ut med det da. Faktisk ser begge to fornøyd ut, selv om det var en som vant og en som tappte. Fikk vi se hånden hennes? Nei. Nei, gjorde vi ikke. Avskillet all in. 760 000, kast rundt til Frode på knappen. Fra tidlig posisjon, nei. Så her må han nesten ha en hånd som han faktisk vil ha syn med. Atle kaster i Lilleblind til Asbjørn da, i Storeblind, som også kaster. Så Afshin overlever nok en gang, spiller på 960 000, er et godt stykke unna snittstek da. Som akkurat nå må vel være på rundt 2,5 millioner et eller annet sted, jeg tror. Kanskje litt i overkant. Så ikke mer enn et par doblinger, så er han gått med igjen. Og skal det jo sies at etter hvert som blindevantene går opp, så sitter vi ikke lenger så dypt som vi gjorde for noen timer siden. Heller ikke de aller største stekkene, ser vi det. Atle Ulriksen med 4,8 millioner har 60 ganger storeblind. Men man vinner vanvittig mye bare på det å kunne ta ned en hånd triplopp. Ja da, for det... Så får man masse chatonger. 200 000, ganske nøyaktig. Sitter man shortstek og gjerne klarer å vinne en hånd per runde bare med å få kast triplopp, så kan man overleve ganske lenge. 200 000 er jo da det koster deg å spille en runde da.
Det er ganske dyrt, så det er riktig som du sier, Elisabeth, å plukke opp en sånn per runde, da henger du fortsatt med. Plutselig så dukker det opp en premiehånd, og så doblingen av, og ser det ut som at Asbjørn skal hamre litt på storeblinden til Henrik her, Henrik Tollefsen da. Synet til Henrik. Koppen 3S8. Asbjørn snakker først. 200 000 fra Asbjørn. Henrik spiller jo veldig mye live poker i Macau. Det ser ut som han bruker litt tid her på å se på motstanderen sin. Stemmer det, og så kommer Clover Knecht på turn. Nå sjekker Asbjørn. Gir fra seg initiativet da. Henrik sjekker bak. Rute 7 på river. Sjekk fra Asbjørn. Ser du så Asbjørn har noe? Hadde han vært helt tom, så hadde han gjerne gitt opp, eller prøvd å fortsette å by på det turn og... Så det er Henrik som fyrer ut på river. Ser ut som 360.000, 380 var det, ja. Vi ser en veldig spent på hva Asbjørn gjør med en 8, for eksempel. Han kaster. Da får vi ikke vite det, Elisabeth. Men det er et godt poeng. Jeg tipper Henrik Valerbøt til Nunes. Ja, jeg vet ikke. Camilla, han kanskje høynet et S fra Storeblind der. Det er jo faktisk blindekrig her. Hva tror du, Elisabeth? Jeg vet ikke hvordan aksjonen har vært her. Nå hørte jo det at Caroline og han ved siden av hadde litt sånn blindekrig der, men jeg vet ikke hvordan det har vært ellers. Nei, det har ikke vært så mye konfrontasjon mellom Asbjørn og Henrik. Nå skal det riktig nok sies at vi har jo ikke hatt dette som TV-bord så veldig lenge. Det har vært mye borduttrekninger da, etter hvert som de først var da nede på 24 spillere, og så 16. Det var jo nye borduttrekninger, og så fikk vi vel dette bordet da de var nede på 16, og så har det vært en liten pause, så vi har ikke sett så veldig mange konfrontasjoner mellom de foreløpig i hvert fall, men det kan jo hende at de har noen historier fra før. Kan jeg få se for meg at Henrik syner med ganske stor range av hender da. Han er nok veldig god til å spille postflop, i tillegg så er det ganske billig å ta det synet. Og veldig standard å reise fra small blind mot big blind når de kommer helt sett. Og ikke minst at Henrik sitter i posisjon. Så... Ja, sant. Men jeg tror nesten han hadde bydd en S på turn hvis han hadde tatt med det selv. Så... Da er det Frode som åpner fra hijack, 160.000, Atle kaster, Asbjørn på knappen kaster, Henrik i lilleblind. Tar seg en liten pause, og nå har vi da denne mannen, Terje Juliusen, storeblind kaster. Så jeg tror den faktisk var litt viktig for Frode. Han har ikke vært så mye som har gått hans vei, og har blitt hakket litt på, som vi så av Atte da. Det er alltid greit å få romkast, så fremt man da ikke sitter med et monster. Og minner om det at fra og med i morgen, når vi er nede på et finalebord, da vil vi vise finalebordet på delay, og da vil vi se det med kortene opp, så da har man mulighet til å se hva alle spillerne sitter med. Det ser vi for så vidt frem til, selv om jeg personlig synes at dette er en veldig ordentlig måte å se poker på. Det er kjempegøy å spekulere. Det er jo det. Sitte og tenke, åh, hva har jeg gjort i samme situasjon? Og... Samtidig, når det er sagt, så er det stor fallhøyde, det kan jeg skrive under på. Men det er jo sånn poker er det.
man tar feil støtt og stadig, så det ekstra deilig når man har rett. Ja, sant. Det de gangene man husker. Når du viser det på LA, kommer du til å skjule finalbordet sånn at publikum ikke kan stå og heie? Ja, det det større nødt til å gjøre. Frode fortalte det I fjor at han satt innenfor, I fjor så skjulte de finalbordet sånn at han ikke kunne se siden det var delay. Og han satt jo da og tok imot alle de som røk ut og måtte underholde dem og forsøke å... Åja, I en halvtime. Nei, I en time. Så, gud og tilt. Det er mye, ja. Så han hadde jo jobben med å måtte da ta imot alle som røk ut og var skuffet og prøve å gi dem litt røst. Hei. Vi har en all-in her, avskinn. Det var enkel reise, og så ja, push. Terjesen som åpnet fra Lilleblind, og Avskinn fikk det på han. Avskinn som veldig blitt. Ja, og viser et kort. Ja, skal vise også, det S. Hadde noen munchen vært her, så han sagt det var det vakreste kortet I kortstokken. S9 suited for Avskinn. Litt nesten litt overrasket over at han Terje ikke bare pusher. Ja, det faktisk jeg også. Når man kommer opp mot en short stack på den måten, så tenker jeg at liksom, Avskinn må jo gjerne pushe nesten uansett, da, bare for å kunne ta ned. Og I denne situasjonen så hadde han jo synt av Avskinn, vil jeg gå ut ifra, men ja. Det klart det å være resultatorientert når vi sitter her og ser hva de sitter med, så det har ingenting med hva som riktig å gjøre I en gitt situasjon. Og resultatorientert skal man absolutt ikke være I poker. Men det skal jo sies at hvis han ser ned på ganske dårlig kort I Lilleblind og har lyst til å sette litt press på shortstacken, så det jo veldig billig å bare ta en limit race. Han setter jo stort press på Avskinn, for det jo ikke bare å dytte med hva som helst. Nei. Det noe med det når du kommer ned på Tig Big Blinds I en sånn turnering, så vet du at når det blir folk til deg på button for eksempel, så du trenger nesten ikke se på kortene dine engang, du må egentlig bare pushe. For du vinner så mye på å ta den ned. Og det får man litt sånn hjertebank av da. Vet ikke helt hva man sitter og spiller med. Nei, nå snakker vi skal ta med oss. Jeg vil gjerne komme litt tilbake til det, men nå skal vi ta med oss noen her, for nå åpner Henrik Tollefsen. Ja, cutoff, 165.000. Terje kaster på knappen. Greit å slenge på 5.000 ekstra på standardbudet på 160. Absolutt. Avskinn kaster I Lilleblind til Caroline I Storeblind. Og da kommer, jeg vet ikke om Kaja kommer til å bli sint for meg fordi jeg har sagt dette her, men jeg har sagt at det litt sånn Vanessa Selbst-aktig det stirret til Kaja. Var det... Ja, hun sa det. Henrik ser litt overrasket ut, faktisk. Ja, det var et stort bud. Utifra hans høyning til 165.000. Setter da Henrik all in, men Kaja Vikas mye bak hvis hun får syn og taper. Jeg tror faktisk Henrik sa oi. Han syner! Ja, han syner. Og det... Jeg ser en dame. Er det pocket? S-dame for Henrik, pocket 9 for Caroline. Floppen 2-6-8. Caroline fortsatt foran. Og så en 10-er plukker opp et straight-drag. Og 9-er for Seth. Og Caroline, hun slår ut Norges beste fra 2009. Og det nesten en dobling for Caroline. Det det. Vi skal vente og få bekreftelsen her, for det ikke sikkert at grafikken helt riktig. De var ganske jevne, og dette her men jeg tror Henrik klar over det. Det han. Han takker for spillet og går fra bordet Norgesmesteren fra 2009 og får applaus. Velfortjent, sådan. Men jeg forstår absolutt at Henrik ble rystet når han fikk all in I ansiktet sitt, når han har S-dame I ruter, for det var ikke noe forventet, men det jo ikke gøy å syne heller. Ikke det. Henrik Tollefsen selvfølgelig veldig, veldig skuffet nå, og går så dypt 1263 spillere til start, og så ryker han da ut på, ja vi får gå ut ifra at det var en 15. plass, det kan selvfølgelig ha skjedd noe på et av de andre bordene, men det tror jeg ikke, for I og med at vi spilte 8 spillere på dette bordet, så blir det vel da, skal vi se her da, 14. plass ja, for Sven Bentsen røk ut på en 15. plass. Tar alt dette her med forbehold da.
Hvilket betyr at det 14 spillere igjen og 7 spillere på hvert bord, men da må vel Bentsen ha røket ut. Ja. Ja, vi får vente og se til vi får bekreftelsen. Synd ikke unge, spreke Andreas Berge her. Han har fått seg en times velfortjent fri. Nå fikk jeg nettopp melding her på Facebook om hvorfor jeg kjente navnet Asbjørn Elmevold. Ja. Han har jo spilt i Unibet Open i Paris for noen år siden. Det kan du se. Så skjønte det navnet var kjent. Sånn er det. Du enkel lobetrotter du vil være. Ja. Det jo det som morsomt med boken, man får mulighet til å reise rundt og møte så mange nordmenn overalt i verden når vi spiller turneringer i utlandet. Men det vittig at du kjenner han ikke fra Norge, liksom. Nei, han i Paris. Han i Paris. Absolutt. Du, Elisabeth, ja, jeg tenkte jeg skulle spørre deg, jeg jo ikke sikkert du husker dette her, men vi snakket om dette her med høyning fra knappen, eller button da. Mm-hmm. Ja, vi skal få med oss, for nå offshore all in igjen, 870 000 fra knappen da, denne gangen. Ja, så du kan se for meg at det any two, så Vegard vil vel syne med alle S og alle par, og gjennom KQ til og hadde tydeligvis da ikke noe av det, og så... Jubel på railen. Ja. Bergensgjengen følger med. Så avskien, han klorer seg fast, og det har han gjort lenge, og her ser vi da litt av railen som har samlet seg. De slipper ikke helt inn til spillområdet da, og dette er selvfølgelig for å... at spilleren skal få litt grann avstand. Det jo veldig mange som veldig interesserte i hva som skjer. Det klart... Jeg kan nok regne med at vi har en del som sitter og ser på streamen også, som her nede i Dublin, i og med at det litt enklere, og man ser mye bedre, som vi inne på, spesielt av dette TV-bordet. Jeg vet at til og med mange av spillerne har sittet med tablets ved bordene og sett på streamen underveis. Det har blitt kommentert opp til flere ganger. Det jo artig det. Men det det som så spennende når du her under NM, så får du ikke sett alt av livestreamen, men det jo så gøy å høre på, og det jo kjempespennende å se på spillerne, selv om du ikke ser kortene deres. Jeg sitter jo og prøver å følge med på TV-skjermen i lokalene, bare for det gøy. Kastet til Caroline på knappen, blir det en mulig blindekrig da? Caroline sitter nå relativt fornøyd med den flippen hun vant, så jeg sikkert happy med å sitte og kaste en god del hender før hun prøver å jobbe litt igjen. Vi har spilt sammen i mange år, og jeg vet at hun liker ikke å tape en del av stacken sin, og føler seg nærmere short stack, selv om hun ikke er det. Så det var absolutt utrolig viktig på selvtilliten hennes å klare å vinne en sånn pott og komme seg opp i stor stakk igjen. Hun spiller best når hun deep. Vegard Limper fra Lilleblind får tjekka Frode i Storeblind. Klokken kommer 4-5 dame. Det ganske interessant limp, egentlig. Normalt sett så ser man jo at man prøver å gjøre en Bastielen. Nå vet jeg ikke, nå kjenner jeg ikke han Frode da, men Vegard jo en ganske rutinert spiller, så han tenker gjerne at han har en edge. Postflop da. Det gjør han ikke med å ta seg en flop og spille den og spille ut motstandersen. Fikk litt å tenke på han, Frode. Ja, han gjorde det, men han er en tenker, skjønner du. Han ja. Er ganske grundig og... tar seg innimellom god tid, ikke noe i nærheten av noe som har vært nå har jeg blitt så vant til å sitte på en call the clock på her, men det ingen som har sagt time på han foreløpig, det liksom ikke overdrevent, men han omstendig. Selv når han har satt med over 4 millioner i chips, så er han ganske grundig. Jeg tror han kanskje annonserte en høyning her. Det er det som går at reise, ja. I rosa chipsen da er verdt 100, de gule er verdt 25 000, de beige, eller grå om du vil, er verdt 5 000. Jeg synes det ser litt brun ut, da. Ja, vi har vært inne på det, men vi fant ut at... nei, det var vel jeg tror Andreas kalte den brune før... før jeg påpekte at de lignet litt mer på beige, og da var Norman Chad enig at beige var riktig, og da har vi gått med det siden. Det veldig tørr flopp å reise.
Ja da. Tenker, flopper man to par eller noe sånt, så vil man gjerne egentlig bare syne, og så la Vegard fortsette gjerne bløffen både turn og river. Eller for så vidt bare en dame. Ja, ja, til og med det. Det merkelig øyne i utgangspunktet. Ja. Men Vegard hadde jo ingenting å forsvare det med, så... Her ser vi troféene da. En vakker dag, Ylva Thorsrud, så kommer navnet ditt til å stå på et av disse. Det var så close i dag da. Ja, du var det, Elisabeth. Du var det, men det kommer flere anledninger. Jeg kom til å tenke på sånn i forkant av suksessen du hadde da i 2012 i World Series of Poker Main Event. Har du spilt noe NM før det? Ja, det NM i Riga. Det siste året det var i Riga. 2011, da Ørjan Skammo ble mester. Det var min første pokertur og første live-turnering. Åh, ja vel. Aha. Og jeg var redd. Jeg var nervøs, og jeg var stram. Det var AK, KQ, AKK. Det var smerende. Ja. Så da spilte du ikke så mange hender? Det gjorde jeg ikke. Det tok ikke lang tid før du begynte å gjøre det? Nei, sant. Det er utviklingen skjedde kjapt. Ja, det må man si, og for de som ikke vet det da, Elisabeth Hille endte på 11. plass i verdens største live pokerturnering, VM i Las Vegas, World Series of Poker Main Event. Det var vel noe sånt som 7500... Oi, det er litt spennende reiser fra Afshin. Ja, er ikke du glad i å snakke om dine egne prestasjoner, skjønner jeg, så fortsett du. Vi kan gjerne skippe det. Afshin har jobbet bra som shortstack. Ja, men... Spilt disiplinert og stramt og rolig, og man skal ikke skimse av at folk shortstacker, fordi det en dyd å faktisk kunne klare å komme seg godt i en turnering som shortstack, for det noen ganger du bare ikke kommer deg opp. Men det mange som klarer å jobbe bra som shortstacker og overleve lenge. Og plutselig så skjer det noe sykt, og så bare bomber de seg opp på slutten. Ser du da, Afshin Alkhani oppe på 15 ganger storebund nå, spiller på drøyt 1,2 millioner. Asbjørn Elvevold er akkurat nå shortstacken på bordet, så vidt over 1 million. Caroline er nå like opp i ryggen på Atle Ulriksen. Nesten 4,6 millioner, Atle Ulriksen, så vidt litt over 4,6. Men Afshin har jobbet seg fra å være den shortste på bordet med 760 000 til å være foran noen av de andre faktisk. Og han har også fått respekt alle gangen nå, så det har jo litt med syken å gjøre at han bordet har ikke tørt å gjøre noe med han enda. Det veldig deilig å ikke måtte vise de gangene man gjør sånne moves da. Og så det sikkert også veldig greit at han kunne vise S-en den ene gangen da. Det var ikke bare en S, det var S-en i spar. Ja. Absolutt en god hånd, en stor blind. Kast til Vegard Nygaard i cut-off. Han åpner. 165 000. Vær så god, Ylva. Kan du fortsette? Jeg synes det veldig gøy å se at Vegard fortsatt med. Selv om han en tøff konkurrent på Kaja, så er det gøy at noen av de gamle traverne med og viser at han har jo spilt i mange år, og viser at han fortsatt klarer seg fint mot disse unge kidsa. Nå er det ikke så mange unge kids på dette bordet, hvis de ønsker høyt gjennomsnittsalder. Nå tror jeg du kanskje fikk mange potensielle uvenner her, Ylva. Ja, men gjennomsnittsalder som unge kids, så mener jeg 18 år gamle gutter, 18-20 år gamle gutter. Her litt eldre enn 18-20 år. Ja da. Vegard tar ned den. Det morsomme med Vegard at han ser alltid så glad ut når han vinner en pott, uavhengig av hvor stor den er. Han så søt, men jeg liker å spille med han, fordi han sitter bare og smiler og koser seg, og så better han litt, og så kaster han litt, og så smiler han og koser seg, og samler seg tungene sine. Jeg synes han ligner litt med spismus. Jeg liker spismus, ja. Men søs, han smiler og koser seg, og sitter der og henger og slenger. Sikker på at det gjensidig, Ylva? Han tenker nok det samme om deg. Spismus. Nei, ja, kanskje ikke spismus, men du koser deg jo rundt... Spilten du også, ikke noe tvil om det. Det gjør vi alle sammen, da. Det jo det som så gøy med poker. Det går jo aldri lei. Vi har sett hvor mange ganger man lever. Ja, tenk på meg som har vært her nede siden tirsdag nå, og enda ikke spilt en eneste hånd. Det helt sykt. Men jeg har sett mange av dem. Men det klart, det har kriblet ganske godt. Jeg hadde veldig, veldig lyst til å spille turboøvelsen i dag, men det klart... Når man har muligheten til å sitte og kommentere Norges mesterskapet, så er det en veldig god erstatning for å spille, altså. Det er det, det skal sies.
Kast rundt til Atle på knappen. Ah, det race faktisk fra UTG. Ja, det det. Det gjør det helt rett I Afshin. Har åpnet 160.000. Oi, godt observert. Det en ganske... Man må jo tenke seg at Afshin ganske sterk her. Han fremdeles ganske short og velger å race UTG I stedet for å gjerne bare pushe. Det ser ut som Oi, han på vei, Olin. Her pengene. Og det AAKKQQ. Atle har vært ganske rolig en stund nå. Ja, og så kommer pumpfaken. Og, men jeg tror... Ja, ja. Der! Afshin, hva har du? Jeg skulle når han nok bare tuller litt, men det gøy ja, å se at de tuller litt grann fortsatt, selv om ja. Det ganske seriøst inn I pengene, og ja. Man kan kose seg litt, og det, han brukte ikke unødvendig tid, og man kan lure litt, ja, haha, lure deg med å gå all in, men så skal man jo ikke det. Vi har sett et Nei, par... Nei, men vet du hva? vet du hva? Noe sier meg at du kommer til å ta noen alvorsord med Afshin. Men han hadde fått et selvtillit, for han hadde tatt ned alle våpnene, så han tenkte, nå prøver jeg en gang til. Kanskje jeg får respekt igjen. Nei, men UTG da. Ja. Du har så mange bak deg. Du short. Men også burde og du mange... reiser. Du, Elis, at man skal ikke så mange år tilbake. Det var en periode hvor UTG var den nye knappen, da. Så bare... Jo, jeg skjønner det, for det ser jo veldig sterkt ut. Det ja, gjør det. Jeg med på den. Men den trenden, den har ikke forsvunnet helt, men den henger fortsatt litt igjen. Men det var en periode hvor det var veldig, veldig trendy å åpne light, som vi sier på åpnorsk, UTG. Han må ha noe sånn som 7-par eller 8-par eller noe sånt som man bare absolutt ikke ville kaste. Men ikke ville si inn, eller ikke gå inn og inn. Ja, så her kommer Atle etter at Vegard spilte opp til 165.000. En ganske Atle. Heftig push. Ja, og til og med tanke på effektive stakker da, det noen spillere bak her. Får de to kaste tilbake til Vegard. Og det klart sånn rent, det jo Vegard som har den effektive stakken, og han kaster raskt. Men Atle, han spiller jo litt som han ser ut. Tøff. Ja da, han det. Litt tilbake til den pumpfaken til Afshin. Det helt riktig som du sier, han gjorde det med humor, for det kortene var omtrent I møkken hele tiden, så han rakk ikke å se etter en reaksjon. Men vi har faktisk sett et par tilfeller hvor det har vært forward motion ved to forskjellige anledninger, to forskjellige spillere, som var ganske ufine. Men det klart, vi har jo snakket om dette også, at mange av de som sitter her nå, selv om det veldig mange dyktige og profilerte spillere, så har vi også fortsatt en del amatører, og kanskje de ikke har spilt så mye live poker, og det ikke alltid like lett å vite hva som pokeretikett og hva som god pokeretikett. Så det ikke nødvendigvis det at de mener å være ufine, det kan være bare rett og slett det at de ikke helt klare over at det litt ufint å gjøre. Og det vel mye, sånn som det ser man vel mye av I main event I World Series of Poker også, Elisabeth, tror man ikke det, hvor det såpass mange amatører og til og med nybegynnere? Jo det, det en god del altså ting som liksom de som gjerne strengt på de type reglene da, eller synes det veldig sånn firkantet begynner å gjerne klage på, men så merker man gjerne fort også da, altså hvem av spillerne som typ nybegynner da, og kan gjøre sånne type nybegynner feil. Og de fleste vel ganske tilgivende da, liksom. Altså bare med tanke på at det skal jo være et gøyt og sosialt spill, det ikke... Ja. Man skal ikke bli arrestert på enhver feil man gjør da. Neida, det sant, og det, sånn det jo her. Man ser jo litt forskjell når du kommer dypere inn I øvelsen. På dag 1 så det mye jubling og hoying og hopping opp og ned på stolen når man har flaks og treffer mot noen hvor du kanskje har hatt på vinnerkort. Men etter hvert som de kommer dypere så, og når du slår ut en spiller så... Afshin all in. Den vel godkjent av deg, Elisabeth, I motsetning Veldig til den. Veldig godkjent. Ja, og Caroline kaster I storbenen. Men det der de godkjent? Ja, det ikke godkjent, uansett hva han viser. Ja. Vi skulle fått sett det her, fordi han viste. Men jeg håper hver sin del at han viste noe veldig bra kort, siden han skulle vise det opp. At han ikke viste noe rør. Dessverre var bakhodet til Atle I veien akkurat da, og så skulle vi ha fått opp på grafikken. Det var veldig rask og effektiv dealer her da. Det jo selvfølgelig spillerne glad for, men vi vil jo veldig gjerne se hva de viser når de først viser kort her.
regnet ut at på finalebordet så burde vel gjennomsnittstekken ligge på rundt 4,1 til 2 millioner. Ja, vi jeg satt og regnet litt på det her jeg også, men så plutselig så det kan stemme ganske bra. Ligger nok på da litt avhengig av hvor mange chips som har forsvunnet ut I løpet av turneringen. Det er ofte da 25 chipsene, men det hender for det minste valøren. Men det hender jo at folk tar med seg en chip som souvenir hjem. Og, ja, skjer det? Ja, da, det skjer. Det skjer I alle store turneringer. Da skulle jeg stjålet en sånn rosa skjetong. 100,000 ja, skjetong. Det hadde jo kanskje gått litt utover over stacken din, da, Ylva. Så hvor smart det hadde vært. Jeg vet ikke, det hadde blitt en dyr souvenir, la oss si det sånn. Men det jo, jeg tror Andreas enig med deg. Han sier at de rosa chipsene, det de mest sexy chipsene I turneringen. De sexy. Jeg drømte om det gule, men jeg visste ikke at det fantes rosa engang. Så Roda har åpnet UTG 215,000 og det, ja Han liker ikke standardbud Neida, men igjen, det UTG og det jo mange som velger å åpne litt større da Men jeg synes det ofte har noe å si hvis de velger å gå bort fra bordets standardbud Hva de kan ha I hvert fall kast fram til Caroline I Lilleblind Finner kastet etter at hun har tenkt seg litt om Vegard I Storeblind kaster Tenkte jeg skulle, jo, det var det nå mens jeg husker å ha det her, Elisabeth, for det var en situasjon på finalebordet I Ladies Event, altså Norgesmesterskapet for kvinner, mm-hmm. hvor Caroline I det hele tatt ikke hadde vært så voldsomt mye ute og stjålet. Nå satt jo vi og så kortene her da, men det var en gang på knappen hvor hun... hvor hun spilte opp. Vi skal ta en kort liten pause og komme tilbake til det. Ja, vi tilbake her fra Dublin og Norges mesterskap I poker. Av 1263 spillene, så spillere til start, så det nå 12 igjen. Vi skal spille ned til et finalebord. Det som skjer at når det ni spillere igjen, så slås disse sammen til ett bord. Så skal det en spiller til ut før de avslutter for dagen. Og det offisielle finalebordet 2014 I main event klart. Da det litt sånn uavhengig av blinds og sånne ting, sant? Og da stopper de bare stille midt I. Ja. Når de kommer til åtte. Det tror jeg. Asbjørn som har spilt opp fra cutoff-knappen her. Plukker den ned. Han spiller 50,000, 100,000 med 10,000 I ante. Så vi Ylva har tatt seg en liten pause. Ja, det lov det. Andreas Berge og Elisabeth Hille I studio her altså. Det Ylva kommer tilbake. Smil Ylva, du på TV. Ja, det ofte sånn når vi har kvinnelig besøk I bua her, så det... Vi får mer TV-tid enn det de på TV-bordet gjør, på en måte. Det jo hyggelig, da. Selv om det kanskje litt mer spennende å følge på bordet. Så ja. Hyggelig med det. Jeg litt genert, ja. Synes ikke det så hyggelig. Ja, du en klassisk generte type, Andreas. Stemmer det, ja. Du gikk ikke rundt til The Ladies Event og fulgte med, ja. Nei, jeg må jo følge med, ja. Følge med på hva som skjer. Det jo jobb, det Vegard som limper igjen til Frode. Din venn så det jo skjedde
for ikke så lenge siden. Ja, jeg skulle til å spørre om det. Det noe Vegard har gjort tidligere her? Ja. Ja, jeg fikk akkurat vist opp en gråbløff der og satt Terje all in. Kom seg gjennom da Atle. Frode har også vært veldig aggressiv tidlig på dag tre her og plukket ned den potten mot Vegard. Jeg må bare raskt innom og fortelle her. Jeg var borte på det andre bordet og så, og det da Mathias Storvik som vi så på dette TV-bordet vårt tidligere, som var en konfrontasjon mot Åge Rand, som spilte på 4 millioner i pausen her, rett før pausen. Og de klinsjet. Jeg gikk bort til Mathias og spurte hvor mye han satt med. Og han sa bare, nei, jeg aner ikke, jeg har ikke orket å prøve å telle. Han sitter med en kjempestor stack, men han antok at han var på rundt 8,5-9 millioner og da chip-leader i turneringen. Mathias også. Vi prøvde å fortelle en slags historie her når Norman Chad satt og kommenterte for å skape litt underholdningsverdi. Og Mathias da min Peter Parker i denne historien da, som handler om enden og i poker, main event. Han min superhelt. Spilt fryktelig godt og imponert meg veldig dag to når han satt store del på TV-bordet her. Aggressiv, fin spiller. Men vi bare sånn mid-stakes grinded på internett? Det nok flere som lurer på hvordan det går på det andre bordet i turneringen. Så jeg skal få fram chipkans på det bordet. Og bare få det fram på datan. Andreas kanskje opplyser hvem som sitter på det andre bordet, så kan jeg finne chipkans på den internetten. Det jo livestreaming på Donker. Så vi en ganske rolig pott preflop mellom Atle og Frode. Jeg nesten litt overrasket at det ikke ble krig der. Begge to sjekker på flopp og tann. Noen må jeg tro på kongen da. Nei, det var det ikke. De sjekker ned. Frode viser. Oi! Og til og med essay. Det er jo ganske... Er ikke det ganske greie hånden hender da? Det noe, altså, Frode kan godt høyne her i Lilleblin. Det en veldig fin hånd å både se på og høyne med for småblad med Big Blind. Til og med essay i Big Blind i post hadde jo vært fint å høyne når man får limp til seg. Du har litt inside-informasjon om Atle her, og har lyst til å dele, Ylva? Ja, jeg fikk en melding her på Facebook fra... Jeg kan ikke denne navnet, det må være en anonym mann. Anonyme kilder er... Men han kjenner Atle, og har spilt med Atle tidligere, og har sagt at han har en tendens til å stime litt lett. Det noe vi kanskje har sett litt på bordet her, at når han taper litt potter, så skal det dundres tilbake meget fort. Det jo også litt gøy, da får vi litt action på bordet, selv om det setter press på de andre stackene. Klart det, det jo underholdningen etter. Vi vil jo ikke ha stramme spillfolk på bordet, vi vil jo ha litt action. Ja, for å ta det kjapt da, på det andre bordet sitter det 6 spillere. De er Afshin Alikani, Daniel Nesbakken, Mathias Storvik altså, som er etter sigende chipleader, Tony Espeland, Geir Håvard Hansen og Erik Arnesen. Geir Hansen spiller for 1 million. Han doblet, han var all in preflop med A-knekt mot 60-par og doblet seg fra 450 000, så han kom seg opp i 1 million. Storvik, som var oppe i over 10 millioner, er fortsatt komfortabel rundt den stack-størrelsen. Så tydeligvis har Storvik, Mathias Storvik rundt 9 millioner. Det er en grei stack å ta med seg inn på et eventuelt finalbord, det. Så chipkant på Storvik at han ligger på 10 millioner for 3 minutter siden. Så da kan vi vel si at han chipleader i turneringen. Ja. Og Geir Hansen har faktisk doblet seg 2 ganger det siste kvarteret. Den første var med S-knekt mot par i 6. Og doblet seg nok en gang mot chipleader med da han kongeknekt mot dame 8 og var tydeligvis all in 3.
og traff en konge. Så han henger, så Hansen henger på en million, og Storvik har 10 millioner. Turgubben, det Geir Håvard Hansen. Kan være litt skjev skippfordeling på det andre bordet. Muligens. Det jo rundt 37 millioner sjetonger I spill, da. Atle undersøker hvor mye blindsen sitter med. Det 37 millioner I spill? Ja. Å herregud, så han Storvik har en fjerde over 30% av alle chipsa med 12 stykker igjen. Ja. Det må føles utrolig bra. Aldri opplevd. Klart rykter om det. Jeg har opplevd det en gang. Det var en litt mindre turnering, men det var veldig gøy. Det overraskende hvor mange som sitter med sånne type store stekker som gjerne blir litt for ivrig. Og kan ende med å nesten ryke da før finalebordet begynner. Men det ser ut som Atle off-steam akkurat for øyeblikket. Ja, den KQ-en han pusher, den tror jeg... Jeg tror han fornøyd med den. Tror du Terje kastet et S I den hånda? Det må jo være et dårlig S I så fall, eller eventuelt 10-par, kanskje? Ja. Altså noe sånt. Mellompar må jo fort, altså par under S der, må jo fort gi mykken muligens. Ja, S I bordet det verste skremmekortet til alle par, så... Men han så virkelig ut som han var torturert når han fikk den pushen imot seg, så noe virkelig bra må han jo ha hatt. Asbjørn da, disse raske shadesa som har på en måte blitt hans varemerke I NM. Høyne fra knappen. Terje, som har vært ganske rolig, kommer med 3-bet. Asbjørn ser ut som han ikke har noe å tenke på engang. Jeg ser at dere ønsker å få chipkans på spillerne på bord 2. Jeg får ikke lov til å gå bort til bordet, for det er veldig mange mennesker som står og følger med. Men tipset mitt å følge med på oppdateringene, for det en del live-oppdateringer her, så man kan få chipkans. Spør I tråden på donker, så kan det hende det går noen minions bort til bordet. Det kan jo hende at det står noen andre og ser på railene, som kan gi oppdatering på hva Erik Arnesen har. Noen minions, faktisk. Ja, det mange donker minions. Jeg prøvde faktisk å løpe bort til TV-bordet I sted for å heie litt på Kaja med Caroline, men da ble jeg jagd bort. Og løp bort, og de smilte. Det er veldig intensivt nå på begge bordene, og jeg får ha absolutt full forståelse for at vi ikke kan komme og forstyrre alle sammen. På Donker kan dere også følge med hvordan det går I No Limit Turbo-eventen. 6 max. Det nede på et finalebord der. Jeg tror Ørjans kommer og henger enda. Det 4 stykker igjen I turboen for en halvtime siden. I hvert fall Espen Eriksen og Leif Arne Hetland. Nei, det var noen som... Ja, det 4 stykker igjen. Turbo går fort. 370 de 4 stykker. Det jo fantastisk å ha en liten turboturnering etter main event, sånn at alle som har røket ut og kan huske sine bad bit stories kan få en liten utlåsning der. Jeg røk jo først ut, så jeg hadde ikke akkurat en tilt å bruke, men penger kom på. Jeg var dav. No. Oi, nå har vi faktisk en lim fra Atle på hijack, og så kommer det å reise fra Terje på bøtten. Her skal det trebettes. Jeg ser ikke Kaja veldig lite. Hun ser ikke ukomfortabel ut. Ni 75 fra Kaja.
Terje går direkt all in. Og nå kommer Kaja som skal spørre spørsmål. Her må jo Kaja ha lagt en plan når hun går til så mye når han har 2,5 millioner. Ja, koster altså Kaja, eller Caroline, som hun muligens egentlig heter. koster henne en drøy 1,5 millioner og siden her. Jeg kan tenke meg at hun hadde gjerne tenkt å syne av, men den all-in kom veldig fort fra Terje. Kanskje hun plutselig ble litt usikker på at paret hennes ikke er høyt nok, eller... Nei, altså, Terje virker jo tilsynelatende fryktelig går. Mm. Men... Men så er det en spørsmål, da sitter han med A. Vil han ikke gjerne bruke litt sånn Hollywood-tid, bare gjerne et ekstra par sekund? Bare for å... Jo, jeg vil vel helle mer mot kanskje AK, ja. Uten at jeg noe ekspert på noe som helst. Ja, men hun gjør klart synet her. Hun liker ikke, men hun vet jo at det er, man må jo slå et spillere for å kunne få disse skjetongene nå. Så det ser kanskje kan være en ny flip som skal... Ok. Da har vi noen. Han står ikke så happy ut, faktisk. Hvilken da? Hva viser han? Karolina, ja. Han er 9-9. Ja, da har vi en snudd på hodet, så å si. Karolina er andre dag. Kjempepott, og Terje overlever floppen. Ja. Bak til Ruter, skonges. Det kom S-en. Oi. Og det var Ruter også, hun har første dagen. Jonta! Ja! Deilig! Jeg føler det litt sånn overflødig å si at det kommer ned på river der. Ja. det er godt at hun smiler. Ja. Jeg kan tenke meg, når Esten kommer på tørn, så tenker hun veldig, å gud, så deilig. Hun tenker selvfølgelig at hun har vunnet den potten med ett kort igjen å komme. Ja, det er jo hyggelig å se litt ekte idrettsglede rundt et pokebord også, men det er jo bare så jeg har sett det der sist. Jeg vet ikke hva, poker det er et følelsesspill. Ja da. Ja, når han ser den S-en komme på tørn, så tenker han pokeren, for å si det på pent. Det var veldig diplomatisk sagt av deg, Elisabeth. Og da får den lettelsen av å se den lille toarteren her på river. Uansett en kjempepott da, ukontrollert følelse som slippes løst ja. Men Terje Juliusen da tar seg inn en kjempepott på over 5 millioner og det er så stor 5,3 millioner også. Og han er nok oppiteten nå på etter Storvik har vi Kaja ned på 2,3 millioner av Kaja ikke fullstendig krise for Kaja enda men det er en stor pott, og den går selvfølgelig helt ferdig i Kajas øyne. Men den tok det fint, og det er jo sånn det er når man taper en pott, og man har en flip selv om du treffer resten, så når det kommer en ny, så var det fortsatt en flip selv om det føles som en 2-8-til. Ja, da da. Klart det. I det vi ser Asbjørn. Fly roll in. Terje er vel stor fornøyd og kan kaste lett. Vegard, som har vært ganske rolig, ser du har tapt en god del skjetonger nå. Og ikke, altså rett og slett bare sitte og bli grindet ned. 200 000 per runde, eller nå er det jo enda mer, det river godt. Ja, de sitter og shorthandler i tillegg, så forsvinner det fortere enn man skulle tro. Asbjørn kommer seg gjennom. Plukker opp disse 210.000 da, som dere snakket om. 1M. Ja, her er det jo to på bordet som sitter på 4-5 millioner, og resten har mindre.
Ja, Vegard Nygaard sitter jo i en kjempeposisjon. Kaja jo typ aktiv og må rett og slett bare plukke seg en... Ser ikke ut som han har fått noen hender da, åpenbart. Hvis han har sittet veldig rolig, så begynner det å bli kritisk for Vegard og må finne seg en spot ganske snart. De skal spille ned til 9 spillere, og da skal de spille ned til 8 spillere, så du har et finalbord med 8. Så det blir litt som et PT, man spiller ned til 9 og har 1 bord, og spiller ned til 1 til ryker, for du har det offisielle finalbordet, det Final 8, som møtes i morgen. Det stemmer. Da vil jo sikkert dynamikken endes litt når den siste personen skal ryke ut når du går til 9-handed. Jeg tenker meg det har vært en veldig lang dag, det har vært noen lange dager for de som sitter og spiller enda. Mange som litt sånn sliten i hodet og den kreative delen av poker forsvinner igjen litt og det kommer sikkert mest til å handle om hvem som plukker opp kortene og sånt. Men mindre Atle ja. går litt på tilt da, da kan jo mye skje. Det vel han som har stått for den kreative biten her på dette TV-bordet. Han kommer til å bli vanvittig gøy å ha på et finalebord. Det blir han kommer til å gjøre det veldig livlig. Og her har vi Frode og Atle I small og big blind. Klassisk rolig blikkstilling. Litt små koseprat. Litt skallig reise. Skallig syne. Ja, det blir reise. Oi, men nå har Atle rot seg. Slipper den veldig god kjapt der, Atle. Sikkert får noen meldinger fra vennene sine om at du har mange kjetonger. Du har blitt meldt på streamen at du steamer lett. har du... spørsmål Jeg fikk faktisk en melding om at Ørjan Skomme og gikk ut på tredjeplass I turboturneringen så da det vel to stykker som heads up kan vi se på Twitter skal det jo kåres en Norgesmester her da forholdsvis kjapt skulle jeg tro Twitter jeg ikke så veldig flink på men skal vi se her There is pot brewing. Tias opened to 125 from the button. Got 3-bet by Holger Flønnes Raun in the big blind. It cost Matias 175 to call, but doesn't look like he has plans of calling. At times this table seemed like Matias versus the world. He's very active. Just like Spider-Man, I mean, he wasn't too popular. We're not saying that Åge is the Green Goblin here. no, that's the 4-bet, 730,000. Well, he kind of looks a little bit like... now I got a brain freeze, but... James Franco? No, the actor played Green Goblin in the first... His dad. The first Spider-Man? Yeah. The original Green Goblin. Yeah. Oh, very good actor. Well, anyway, Olga, he folds. I'll get that. I know this actor so well. I think he's... He can be both brilliant and... terrible. Yeah, I'm just gonna mention that the final table in the Turbo event is ready. Oh! And Ørjan Skomo, he's there, second in chips. Does not surprise me. So, he has the opportunity to take his second title. To be the first one to win the Turbo tournament, which is a new championship event here at the Norwegian Poker Championships. So we see Matias to 4.7 million. And Frode has been moved to another table. Yes, he has.
unless he was knocked out during our commercial break. Anyway, there's 38 million chips in play here, and again, this table only has about 10 or so. It's like the kiddies table at a family gathering. Oh, well. Now, I might have to correct myself. I'm not really sure. Because things are happening. You see all the other players, outer tables. And, Olga, he goes to check clock. The dealer has called for a floor person. There we see the back of the... Isn't that Henrik? Yeah. Right next to Tarje Wang... Oh, is that Tarje? Yeah. With his back to us? Yep. Yeah. With, okay, I like the looks of his back. Silver hair? Yeah, I like that a lot. Silver hair, I like that a lot. Might be the only person around 50 left. Yeah, so, that table, Geir Hansen, who we had on our feature table earlier on. Does the actor Cliff Robertson mean anything to you, Steve? Cliff Robertson? Yes. Oh, the name sounds familiar. That was the guy who played Green Goblin? No. Oh, the guy who played Green Goblin, as you're trying to think of? Oh, that's a well, even a better known actor than Chris Robertson. Yes. I thought you were thinking of Peter Parker's father. No. The Green Goblin. Yeah, he's had a lot of roles. Yeah, and his name is... Do you remember Platoon? Yeah, of course, yeah. He's in Platoon. He's in Platoon, he is. He also, he also makes a lot of movies, so... He does. Yeah. He's got an unusual name. Yeah. A name that I would have difficulty with, because he spells it a little weird. Willem Dafoe. Yeah, Willem Dafoe, that's Willem it. Dafoe. Thank you there so much. Oh, what a relief. Take you out of your misery. Yeah, now I can concentrate on poker, because I was sitting here and I just couldn't come up with it. So thank you. Matthias has raised to 125,000 on the cutoff. Kenneth on the button. That's a 3-bet. 200,000. It's a small 3-bet. All in from Olga. The big blind. Well, we're seeing Kenneth, but we should be seeing this man, Matthias. $2,285,000. Matthias with 4.6 million behind. Asking Kenneth how much he has, I think. Still a left act after Matthias. Kenneth Johansson. And Matthias folds. With this decision. And I think he called. Yeah. He did. So we have a showdown. Pocket tens for Kenneth. Pocket aces for Olga. So Kenneth
Initially we need c10. And there's the ace in the flop, but there is a jack, so runner straight for... No. That's it. Full house for Åge Flønes round. And we lose Kenneth Johansen. Oh, that's a mix between Norwegian and English. Kenneth Johansen in Norwegian. So he is out. And I'm, not really sure how many players are left right now. He might have gone out in 18th place. And we're only down to five here. So we might have to wait for someone to move to balance the tables if they need balancing. So if they are down to 18, that means six players per table. If we don't get a new table, we can assume that we are... down to even fewer players. And we're playing on. We are. Probably down to 17 then. And that means that they're... Well, if we are down to 17, then the next player out... Yes, Andreas? Nope. I misunderstood Apshin's movement. Okay, yeah. He's in the big blind. Yeah. Anyway, there's going to be a pay jump when we reach 16 players. Matthias has raised to 125,000. Daniel in the small blind, he goes all in. Afshin in the big blind folds. Back to Matthias, he calls. Yeah, Matthias has to call with any two here. And ace 8 against queen 10. So Matthias with the queen 10, Daniel with the ace 8, he's ahead. Oh! Open-ended straight draw for Matthias, and he hits a 10. And that means that we are going to lose Daniel Romero Hermanstad. And I think I am going to volunteer to run out and look at the board. Because we are now getting close to two tables, I would think. If that's okay with you guys. Run long, Stake. Run long. I love watching him walk away. I think we did a pretty good job of building up his... We took it down, so you take it down, you got to bring it back up. Yeah. It's the responsible. So we can bring it, take it down again. That's what we generally do. Yeah. In fact, the media in the U.S. is often accused of building somebody up to tear them down. It's almost like having a villain in a show. Sort of, Britney Spears is a victim of that, I guess. I don't know if she's a victim of anything, but yes, but that is that's the M.O. Build them up and then tear them down like we've done to poor Brittany or poor Lindsay Lohan. Poor Hannah Montana. No, that's not the real name. He's Miley Cyrus and poor Justin Bieber. Yeah, I don't feel sorry for him at all, actually. Yeah, so what's happening now is that they're redrawing at two tables. We have 16 players left in the main event of the Norwegian Championships. We will go to a few words from our sponsors while this is happening, so stay tuned and we'll be back for the final 16. Tilbake på TV-bordet her I Main Event, Norges Mesterskap I Poker 2014, to bord igjen.
spillere til flop etter at Atle tydeligvis da åpnet UTG. Passer ut til Frode som synte I store blind. Floppen 9-5-3. Det ligger 430.000 I midten. Frode check in. Fin flopp å se på dette. Det ser ut som Atle har tenkt å gjøre. Og får et raskt kast fra Frode. Jo, tilbake til det vi snakket til jeg kom inn på før pausen på finalebordet I Ladies Event. Da var det, jeg mener å huske at det var short-handed Elisabeth, og Kaja hadde vel ikke vært ute og gjort så mye sprell. Vi kunne jo se kortene, det kunne jo selvfølgelig ikke dere. Men det var Kaja på knappen, du satt I lilleblind, og Kaja åpnet knappen, og det var det en av de få gangene hun åpnet uten en, det du kan kalle en litt legitim hånd da. Og da så vi nærbildet av deg hvor du tittet bort på Kaja og du smilte litt, akkurat som du mistenkte nå men valgte allikevel å kaste det så ut som du mistenkte noe veldig, husker du den situasjonen? Smilet veldig mye. Ja, jo, men du hadde så lurt smil når du så på Kaja, akkurat som at du skjønte at hun var ute på en liten stil der. Ja, jeg tenker jo veldig ofte at man, når folk reiser I den posisjonen, da, at de som regel på rør, for det vet jeg at jeg selv Ja, ja. Så. Har du mer med det å gjøre, men du hadde helt rett akkurat da. Ja. Så det klart man spiller jo fryktelig mange hender. Ja, det klart det. I den turneringen der, hun hadde ganske høyt overtak på alle sammen med masse tanger, og vi satt der ganske short. Ja. Så vet jeg at hun ville legge mye press på oss da. Nå husker jeg at du bløffet meg. Bløffet ikke? Jo. KQ så nylig da. Når jeg åpner I sen posisjon, short stack, med 180.000 så høyner jeg til 13.000. Og du velger å chippe I storoblind. Ja. Og man skulle ikke tro jeg skulle kaste. Og jeg likevel sier, nei, det finnes jo faktisk en mulighet for å kaste her. Jeg må si, ja. Du har S9. Ja, jeg hadde S9. Ja. Nei, KQ vinner hver gang. Jeg foreslår at dere setter den ned, og så ser dere på reprisen av det finalebordet med hullkortene åpne. Jeg tror det skal ligge ute på YouTube-kanalen til NM. Om nei, de ikke gjør det, så blir det lagt jeg ut. Jeg husker det, altså. Jeg ligger ute på YouTube, og jeg husker det. Jeg måtte nemlig titte på hva Elisabeth skjøvet mot meg med der, for jeg var sikker på at det måtte være en bedre S enn meg. Stemmer det, jeg husker den hånda jeg også, faktisk, når du nevner. KQ vinner mot S-dårlig hver gang. Det er det som gjør den hånda så skummel også, at den så vakker. Jeg helt enig, og så føler man liksom det at den alltid har det neste å treffe. Men det var en bra kjøp, fordi når jeg velger ikke gå all in der og høyner, så tenker jeg at da finnes det folder-gutter. Og da har hun ikke planer om å nødvendigvis måtte delta. Jeg føler nå at jeg skjønner at det veldig gjerne vil diskutere dette her, men det er litt vanskelig for de som sitter og ser, på denne streamen og egentlig følger med på den diskusjonen som helt legitim og veldig interessant, men akkurat nå så har vi et TV-bord her. Jeg skal klare å spille nå, men jeg har ikke spilt for noen på en liten stund. Ja, absolutt. Det like måten du sier, hun har ikke spilt en hånd på en liten stund. Du kunne jeg sagt lenge, men en liten stund, det et bra uttrykk. Halvannen runde. Ja, ikke sant? Så det ikke helt hva hun så på før hun reise. Det ser ut som hun tenkte veldig hardt. Og... En kjent kantet, sikkert Storbrunnsen stakk. Nei, men han sitter jo der, på andre siden. Ja da, sitter... Oi, der ja. Okay. Han ikke så mye. Asbjørn har jo... Ok, han... Jeg sier. Kommer gjennom den. Veldig bra at selv om man gjerne sitter med veldig god stekk, at man fortsetter å jobbe. For sitter man og blir passiv fordi at man føler seg litt komfortabel med stekken man har, så taper man vanvittig mye. Og average tar deg, ja. Ja. Den sniker seg oppover. Jeg tror det er bare for å gnide inn dette her. Det ja. Få litt vondt inn I hjertet nå. Ja, det skjønner jeg, Elisabeth, og... Det selvfølgelig alltid veldig surt å være så nære, men jeg lover deg, sånn som du spiller, og det vi har sett
Altså det vi spiller ditt på finalebordet også I ladies event, det var fantastisk å se på deg. Det faktisk første gang utenom da de TV-redigerte World Series-episodene, som også var fryktelig mye flott spill, men der får man jo ikke inntrykk, helhetsinntrykket I og med at det redigert. Og man ser jo ofte da veldig store hender, og kanskje for oss pokerspillere, de mest interessante konfrontasjonene kommer jo ikke fram på de TV-episodene, så det å sitte og se på deg I en sånn situasjon og se alle hendene som blir spilt. Det var veldig interessant, og jeg kan garantere deg at du ja, det klart jeg kan ikke garantere at du får en Norgespesialtitel, men det ville overraske meg om du ikke fikk det før eller senere. Og slik du spiller, tror jeg det blir heller før enn senere. Takk for det. Hun spilte solid I headsoppen, og som jeg sa når hun spilte mot... Oi, hva skjer det her? Ja, det gjør det. Vi skal ta med oss den. Det Frode som har åpnet 185.000. 3-bet fra Atle på knappen. Blindene kaster tilbake til Frode. Har 1,6 millioner bak. Det ikke noen fislete trebet fra Atle. Nei, han ikke noen fislete mann, Ylva. Nei, han trøkker på. Det klær han. Og der kommer Mastyre. Ja. Jeg liker det faktisk litt, men jeg synes det klær han litt. Han ser veldig tøff ut. Å være litt kjedelig å være Frode som sitter ute og poster her. Altså. Det ikke komfortabelt. Og... Men han ser litt stresset ut også. Ja da. Puster tungt og fort. Mye puls. Mye adrenalin som skjer på våre på kroppen der da. Jeg blir nesten livredd av. Jeg blir redd av å sitte her I kommentatorboksen. Tenk deg hvordan dette for Frode. Jeg elsker at Frode stirrer tøft tilbake og går all in faktisk. Han gjorde det. Han gjorde det. Ja, og Atle har ikke synt enda. Skal vi se nå. Nå ser ikke Atle så glad ut. Han ser ganske misfornøyd ut. Jeg liker veldig godt den trebetten fra frabetten. Det veldig tungt å spille ut av posisjon mot en som har veldig mye stanger. Men selvfølgelig... Nei, han ikke gå over. Nei, her så har det vært... Det ikke sant? Jeg tror det var grafikken som lurte oss litt. Jeg var litt overrasket for at jeg ikke hadde fått med det, for nå det plutselig Terjen I potten også ifølge grafikken her, men det han altså ikke. Det mellom disse to det står. Og... Det kan for så vidt være at han har gjort det, men at det noe rettelse her. Vi får vente bare å se. Jeg tror det fortsatt Det ser jo faktisk ut som det Atle som tenker. Ja, da, det gjør det. Men han ser sinna ut. Jeg liker at Frode stirrer tilbake. Det liksom Battle of the Giants. Men de stirrer det. Mye testosteron på dette ja. TV-bordet vårt nå. Og de sitter så nærme hverandre også. Det han som sitter og tenker. Ja da, gjør det. Det har du helt rett I, Elisabeth. Men det skal jo sies at Atle stirrer konsekvent uansett, da. Ja, han gjør det. Han blir litt tørr I øynene når man stirrer så mye. Det blir jeg. Hvis folk stirrer på meg, så blir jeg litt tørr I øynene, og så... Uansett, se på dette blikket. Det er viktig tungt å holde posituren så lenge. Det dumme med å stirre at du blir tørr I øynene, så må du blunke, da kan du se nervøs ut. Bra, drøy ut. Så rett og slett Frode. Ja, all in, der kom den, Ylva. Oi, Atle var ikke glad. Han ville count, men han så ikke fornøyd ut. Nei. Når han trebet fra bøtten og likevel ønsker å gjerne... Se hvor mye han må syne. Det må jo være en av dem for dårlig S. Tenker jeg da. Nå ser jo Frode veldig mye mer komfortabel ut. Han, så lenge han ikke har fått syn med en gang. Det deilig da. Ja. Det deilig å gå all in og ikke ha den Insta-syne. Det kommer jo helt an på hva du sitter med da. Det jo klart. Nei, det faktisk krise uansett da, hvis du går all in for Insta-syn. For det veldig kjempe du har dette berømte S-paret. Ja, jo, men som sagt, det avhenger litt av hva du sitter med. Så noen ganger så det jo deilig å få det Insta-syne. Men igjen, hvis du, som dere sier, helt riktig. Hvis dere ikke... Eller hvis man ikke har sittet med nå, så... Da det... Veldig greit, og det klart det kan være at dere har litt, inne på noe her også, at... Men hvis Atle, han stirrer jo veldig mye når han har høynet,
Så det litt merkelig at han ikke nå ser på motstanderen sin for å se, prøve å se litt. Nå han jo, nå tenker han jo bare på hva han skal syne. Ja. Han burde jo, hvis han stiller for å faktisk kunne se på motstanderen og lese motstanderen. Jeg tror han skal prøve å være litt sånn tøff i trynet. Altså, ja. Altså virke tøff. Han prøver ikke, han tøff i trynet. Ja, han tøff, men da, nå jo tidspunktet for å se på motstanderen og faktisk prøve å lese motstanderen. Mm. Veldig godt poeng, Ylva. Han slapper jo Atle veldig av, han har jo ikke... Så han har faktisk brukt det da, som en slags makt eller sånn. Mm. Men han ser jo tøff ut, det skal han ha for. Jeg hadde blitt litt... wow! Vil altså koste han 1.275.000 å syne. Han spiller på 4,8 millioner. Sitter med dårlig S, eller til og med... Hva kan trebette da, som på en måte ikke er snappsyn all in? Konge sutt, konge dame sutt, en slætenes. Det jo en veldig fin hånd. Det mye bedre å syne enn sånn han gjør på bøtten eller altså trebøtte da. Men han har spilt litt aggressivt når han først har spilt... Ja. Har det virket sånn da? Ja. Jeg så en cold 4-bøtte enn han tidligere med 4-6, kanskje han viste. Ja, stemmer det. Og det jo ganske aggressivt spill. Digger spillet, liksom. Det veldig aggressivt. Og det faktisk et bra tidspunkt å gjøre litt, ikke sånn man skal gjøre sånne spill hele tiden, men å faktisk ta noen små sjanser, hvor du ikke risikerer hele stacken din, men du vet at de andre, de tenker litt på hvor dypt man har kommet, og man har ikke lyst til å ryke ut. Det veldig nærme finalbordet nå, og det nok mange som drømmer om å komme på finalbordet. Synes jo Frode ser veldig avslappet ut her nå. Nei, altså. Man blir jo mer og mer avslappet. Ser du hvor fort det endrer seg? Med en gang presset gikk tilbake til Atle, så ser du Atle står og gnir seg i hodet, og Frode sitter og tar livet med ro. Desto lenger tid det går for Frode nå, desto mer komfortabel det er med å føle seg. Ja, absolutt. Uansett hva han har. Da føler du deg sikker på at hånden du har kan være best. Du lurer på om Atle sitter og tenker... Fokker, hvorfor trebetter jeg med A2? Hvorfor trebetter jeg med A2? Kommer damen min til å se denne hånden, liksom? Han prøver å titte bort på Frode, se om han klarer å plukke opp noe, men han så ikke så lenge nå, nei. Her ser vi den litt mer myke siden, ja, ydvike siden av Atle. Og, men igjen, hvis vi ser på Frode, altså, ja, jeg kaster Atle, ser på Frode, og tingen at han så nesten litt for avslappet ut, og så begynner han å le, og det vet jeg ikke om Atle synes er like morsomt. Han får se et, ja. Skal vi se da. Du kan velge ett av dem. En syver. Ja da. Ja da, syver det da. Mm. Det det nok da. Det aldri bra tegn når du viser deg kort. Ja, tok litt tid den hånda der, men... Den var ganske gøy faktisk. Du ser hvor mye psykisk spill som faktisk med i boka, hvor mye det har å si. Hvor komfortabel man ser ut, eller hvordan man oppfører seg i løpet av en hånd. Ser du hvor glad han er da? Han er så glad! Han føler å slippe å få en showdown og ta ned potten. Det var jo en kjempepott uten showdown. Ja, det var det. Ja, det var en saftig trebett. Vi har faktisk mistet også Åge Flønes ravn. Ifølge mine informasjoner og oppdateringer her, ute på en 13. plass da. Hvilket betyr at det 12 spillere igjen i turneringen. Åge Flønes Ravn kom jo veldig dypt i en EPT i PCA, PokerStars Caribbean Adventure, i 2000, og var det 10, lurer jeg på. Han endte på 6. plass. Det var vel da han slo igjennom. Og etter det, han jo veldig god venn med Børge Dypvik. De fra samme sted, fra Narvik. Ja da. Og de har jo reist veien rundt i et års tid og spilt masse turneringer og... Det to gode, solide turneringsspillere. Han hadde ganske bra stekk i main event i år også, hadde jeg skjønner. Løpte en av dagene. Men han hadde henne på dag 1 eller noe sånt. Ja, han har jo en rekke resultater, men det var i 2010 i PCA, hvor han endte på 6. plass. Kom også pengene året etter. Men han slo... Ja, det var vel... Skal det sies at... Ja, hvis du skal kalle det å slå igjennom, da. Men vant Scandinavian Open i København i 2007. Det. Og jeg husker på forumet, på Donker-forumet, så var det jo før Åge Flønesland skulle spille PCA i Bahamas i 2010, så hadde han kvalifisert seg og måtte selge prosenter
for å kunne spille, og det var jo mange som hadde kjøpt litt prosenter I han. Ellers så kunne han ikke dra, for det var jo en veldig dyr turnering. Nå skjer det saker og ting her. Ja, Carolina har spilt ja, også, ja. Trebet, ja. Og Atle, all in. Steike. Det de to store stekkene. Å, herregud. Det så ekkelt, ja. Og der, ja. Det, altså, for å være helt ærlig der, så tenker jeg at Caroline burde være litt forsiktig med å velge å trebette den store stekken som nettopp har tapt den på, at han ser tiltet ut. Mm. Skal vi se om Caroline får samme behandling som det Frode gjorde. Med stirrende blikket til... Ulriksen. Altså til og med altså, sitte der med knekte par AK og AK, altså det så ekkelt det. For livet ditt, så nære finalebordet. Når du har så god stekk. Hun vurderer jo syvende, hun må jo ha en viktig bra hånd. Veldig god S, eller et godt par. Hvis hun nå sitter og tenker at han gjerne tiltet fra den forrige potten som han tappte også, så det, off, nei, det, jeg unner hun ikke den spotten hun I nå, altså. Det grusomt. Jeg får litt fysisk vondt. Og gir ikke... Hva trebet uten til? Ja, det var det jeg... Ja, det gikk veldig fort, Det gikk fryktelig fort, og så men var vi... Men uansett, det en ganske kraftig overpush der, da. Mm. Ja, han får Karolin. Mange hender til å kaste. Og nå Caroline skal... kaster. Skal vi ha veldig lyst til å vise? Ja, han hadde lyst til det. Denne de lurer oss til å vinne disse kortene sine, og så kaster de seg likevel. Vi vil jo se litt kort der. Her ser vi. Det var bløft. Her ser vi den mer joviale, godslige siden av Atle Ulriksen. Og har ikke vært så mye av den. Det baller, altså. Det ikke all in mot den andre store stekken på bordet. Jo, det kan diskuteres da. Det kan men, diskuteres, ja. Og så vise bløff I tillegg. Da... Ja, han viste jo da denne 4-6 tidligere som du nevnte, Elisabeth, og kapabel til å gjøre slike ting av Ulriksen, men allikevel så har han jo hatt en stor stekk, han har hatt det lenge. Så... Nå kan jeg tenke meg at nå han I godt humør igjen da. Den. Ja, Forrige kast han måtte gjøre litt sånn godt I glemmeboken. Jeg tror, selv om han ser litt tøff ut, så tror jeg har fått inntrykk av at Atle Ulriksen en veldig trivelig, veldig trivelig kar. Jeg tror han en liten teddybjørn innvendig. Koser seg og viser kort. Da har vi spissmus, vi har teddybjørn. Ja, det ord som ikke har blitt ytret tidligere under denne livestreamen, jenter. Jeg har fortsatt med meg da, Elisabeth Hilde og Ylva Kim Thorsrud I kommentatorboksen. Oi! Ja, Atle har høynet, og er all in. Asbjørn all in. Asbjørn. Og det flere spillere bak her. Caroline kaster lilleblind. Vegard Nygård I storeblind. Kaster. Så Atle da. Vet ikke helt hvilken vei han skal se, men nå, ja. Her ligger det så mye I midten nå, så det blir vel fort at Atle kommer til å syne uansett, fordi... Koster ham 620.000 og synlig inn I en pott på litt over 1,1 millioner. Det ikke like gøy når det han som må gjøre decisions. Nå det action på dette TV-bordet. To bord igjen. Med forbehold så skal det være 12 spillere igjen I turneringen, etter mine informasjoner. 6 spillere på hvert av bordene. Vi skal spille ned til et finalebord I dag. Asbjørn kan ha kjøpet mange hender, for han ser jo at det har vært litt aktivt hos Atle nå den siste tiden. Og som vi ser på Atle nå, så det jo ikke store kvaliteter for den mannen sin. Ja, det klart. Det har ikke vært så lett for Asbjørn å slippe til heller. Det har vært mye action på dette TV-bordet. Ser at... Andreas Berge har tatt turen inn I boksen her, bare få en bekreftelse på at Åge Frønn I stranden ble slått ut på 12. Plass, Andreas. Andreas bare ser undrende ut på meg. Og sikkert overrasket over at Åge røk ut på en 12. Plass. Jeg tror Åge var ganske dyp
Før det tror han var oppe på 4 millioner, synes jeg hørte han sa det i pausen. Så kommer synet her, så får vi en showdown. Og smeller hånda, det en dame på Asbjørn, konge knekt suited for Atle. Hva synes du om synet, Elisabeth? Det Ja, vi skal ta med oss det her før. S direkte i flop. Ikke noe kløver. Så dermed så vil Asbjørn doble seg opp på bekostning av Atle Ulriksen. Nå det oppe på drøyt 1,7 millioner. Det svinger fort. Det gjør det. Konge knekt suited jo, for så vidt også det, en veldig pen hånd. Fikk ikke fullt 2-1 på synet her, Atle. Fikk jo Asbjørn rett opp i 22 big blinds der, for det har vært ganske short stack og kritisk. Og nå har han plutselig en helt OK stack. Og ja, kan dette kanskje påvirke de neste hendene til Atle? Ja, han ser litt påvirket ut. Det var jo den konfrontasjonen mot Frode da. Og det kan nok være at den preger Atle litt grann fortsatt. Han, som dere påpeker, han har vært veldig aktiv etter det, og jeg litt usikker. Nå ikke jeg noen ekspert, men akkurat det å syne med kongeknekt suited i den situasjonen mot da, det kan være riktig mot en annen spiller, men med tanke på at det Asbjørn her også. I beste fall så var det jo faktisk 60-40 eller en flip. Det var det jo, men det, igjen, men det kunne ikke han vite. Ja. Nei, sånn, veldig ofte så er han dominert av både AQ, KQ, AJ, altså så kan nesten se for meg at det litt tilt så på en måte henger litt igjen og da hadde du ikke lyst til å måtte folde nok en gang. Vi får svar, nærmer seg altså et finalebord. Karolina har ikke tenkt å gå all in, altså hun skal bare rette litt på stacken sin. Det der var ikke en pump take, det var bare rett og slett en liten justering. Jeg liker at hun bruker litt tid på å se på stekkene til motstanderne og på en måte lage en litt plan. Jeg kan tenke meg veldig mange tenker, jeg har bøtten, det er forhold til meg, ja, jeg reiser. Men da må du nesten ha en plan. Hvis big blind short, ja, så må du vite, skal jeg syne all in? Og det gjerne greit å vite da, før du velger å reise. Veldig godt poeng, og vi har sett gjentatte eksempler på folk som det viser akkurat det du sier der, som ikke har hatt en plan med det de har gjort. Så det veldig, her det pokervisdom å ta med seg fra Elisabeth Hille. Blinda nå har gått opp til 50.000, 100.000. Det helt korrekt, med 10.000 i ante. Så åpningsbudet er litt høyere. 10k ante, så det dyre runde. Nå begynner det å koste, og det begynner å dra seg til. Her det er sykt av siden ble flyttet, Anna. Ja. For å balansere bordet, ja, så har han blitt flyttet til bordet. Det så sykt at en ante nå en tredjedel av startstak. Det så sinnssykt det. Du tenker deg hvor mange potter du vinner og taper, bare for å komme til langt setet. Det skikkelig berg- og dalbane, både psykisk og... Hvis det sitter 6 personer rundt bordet, så det søren meg 2 startstakker i anter. Hver hånd. Ser vi det da. Caroline Fasius. Her chipleader, spiller på 4,6 millioner drøyt det, 46 ganger Soreblind. Atle Ulriksen har de rollene reversert, ikke langt bak, nesten 4,3 millioner. Så det akkurat nå Asbjørn Elvevold som den minste stacken på bordet, men spiller på 1,7 millioner, 17 ganger Soreblind. Jeg synes det var veldig bra av Caroline å kaste den hånden som hun kastet mot Atle. Det så virkelig ut som hun hadde en skikkelig tøff decision, men når det så mange skjetanger på spill, så trenger man ikke ta en sånn gamble da. Da kan de heller vente på en bedre spot senere. Så jeg er ganske imponert over hvor bra hun spiller og disiplinert hun har vært, så lenge jeg har satt på. Hun sa det i pausen til meg i stad, at hun føler seg veldig disiplinert da. Hun har lagt en plan hver gang hun begynner en hånd. Mm. Og det jo egentlig ganske smart å ha en plan. Det veldig sjeldent det går bra hvis man har en plan og ikke følger planen. Mm, ja. Så det da i tillegg til de største stackene og de minste. Tre spillere som ganske jevne. Alle spiller på rundt 2,3 millioner der et sted. Det Terje, Frode og Vegard. Vegard har vært veldig rolig siste tiden. Sitter på bøtten akkurat nå. Jeg holder på å si apropos bøtten. Det Caroline som skal
ser ut som den skal åpne. Så til Vegard på knappen. Vegard var veldig rolig. Så jeg tipper Karolina er veldig fornøyd om han bare blir borte, og så kan han spille mot vinnene. Jeg kan nesten lukte at Atle har lyst til å finne på noe gøy. Atle ser ut som han dette har lyst til å spille noen hender. Ja, dette tror jeg Caroline er fullstendig klar over. Går litt på dette her som du sier, Elisabeth, med å ha en plan da. Denne rangen til Atle nå kan være faktisk hva som helst ja. I store blind. 9-9-4. Veldig fin flopp å se, vet jeg. Checker allikevel. Spennende. Ut til tre på turn, Apple checker. Nå skal vel Caroline ut og by. Det vel ikke det som traff treeren, men kanskje heller velger å velge bette et semipar eller til og med A-dame. Selv om den floppen vanligvis en fin flopp på C-bette, så kan jeg forstå at Caroline vil ta det litt rolig mot dette, fordi hun kan se at han kanskje kan være I humør for veldig mye, så hun vil ikke la seg bli bløffet ut mens hun kanskje har bedre hånd, fordi han lager poppen for stor. Til og med bare det at hun gjerne sjekker bak med et par vil gjerne gjøre at Atle velger å by en del tørner. Og så har Vegard bestemt seg for å donere 5000 til Caroline. Det var snilt da. Det en gul. Hun trenger ikke den Vegard. Ja, det var 25000 ja, selvfølgelig. Ikke 5000. Det litt av intensivt nivå det på nå, når de spiller short-handed, seksmanns på begge bordene med så høye blinder, og flere av stakkene svitter på 17-20 big blinds. Det det. Presset ligger der med at alle har lyst til å nå finalebordet, alle har lyst til å komme videre til morgen. Og I tillegg det faktum at Caroline som spiller på en del, spiller flere hender, og Atle som også stor, setter mye press. Kast fram til Frode på knappen, og Frode føler vel at han har sittet stille ganske lenge nå. Da skal han ut og åpne. Jeg tror vi kan lage en egen liten tv-serie med Frode versus Atle. En sånn lite hvor mye spiller du på. Oi, oi, oi! Ja da. Sa han all-in, eller var det? Det var all-in, faktisk. Det var all-in. Han har hatt... gjort dette egentlig ganske konsekvent, han har gått all in tidligere da han var på TV-bordet I dag. Føles ut som han ute etter revansj, altså. Nå var det ikke noe stilling, nei. Nei. Og bare et lite søtt blikk. Tap out kan tenkes at Atle driver med noen form for kampsport. Det ikke helt utenkbart det. Og får kastet her. Det har vært fantastisk gøy å sitte sammen med dere nå, Elisabeth og Ylva. Men bak her så står unge Andreas Berge og tripper. Han vil gjerne inn og kommentere litt, og det ikke dere som skal forlate. Si det som det da. Du vil bare sitte mellom oss. Mistenker vel det, og det har jeg full forståelse for. Jeg føler egentlig at jeg har fått min dose. Så da skal Andreas Berge inn og lede dere gjennom resten av denne kvelden og natten. Jeg tilbake til finalebordet I morgen, og det fortsatt 12 spillere igjen. Skal spilles ned til det finalebordet I dag. Finns det noe, en plass der folk kan sende inn spørsmål og sånn? Hvis de har det? På Donkey Livestreamen. Skal jeg ta frem den? Halla, babes. Halla, Shibi. Andreas Berge. Ja, hva spørsmålet? Om det finns en mulighet for å få en spørsmål. Vi har jo, jeg kan ta frem Donkey Livestreamen her. Ja, vi kan gå inn på den fanen der, tror jeg. Så ligger vel chatten oppe, tenker jeg. Dere kan også prøve dere på å bruke hashtaggen FokerNM på Twitter. Eller kontakte meg, @silvershibi,
Jeg har Donk i chatten oppe nå, så hvis dere har noen spørsmål, så det bare å fyre løs. Andreas, klar for å svare? Atle. Fyrer ut, han har satt press i forrige hånda han. Ok, nå Atle, han on fire da. Han, ja. Han vil ikke være den shorteste på bordet. Han vil ha mest. Jeg ikke så overrasket over det her. Jeg så Atle gjorde det her litt tidligere i dag, og hadde veldig stor stack, og satt fryktelig mye press, og går gjerne all in, og får spilleren til å rett og slett ta en avgjørelse for turneringen sin. Jeg vet ikke hva du synes om det gjelder, men det er jo på en måte... Du setter jo den andre spilleren i en veldig vanskelig situasjon hver eneste gang. Ja, ja, klar det. Og ikke minst det faktum at han gjort det så mange ganger nå, at, han, at Terje som sitter i storblind... Han har jo vært veldig rolig, veldig... Han har ikke gjort noen ting Nei. På en stund. Men han har jo lagt merke til hva Atla har holdt på seg, og det setter jo trøkk på han, selv om han... Og nå har han tydeligvis... Han sitter og smiler. Godt fornøyd med pushet der. Liker at han ikke får noe snaps inn, og at Terje sitter og knar seg selv i hodet. Nå fikk jeg et spørsmål her. Hva synes dere om 9. pushet til Caroline tidligere mot Henrik Tollefsen? Ja, det var et par av 20 big blinds Henrik hadde. Ja. Ja, altså de gjør jo på en måte det veldig lett da. I stedet for å måtte trebette og gjerne få det pushet i trynet og måtte syne av med Nini. Det er jo, altså nå er jeg selvfølgelig... Veldig ofte så er det jo en flip. Noen ganger så er hun foran, og andre ganger så er hun milevis bak. Og det, ja, jeg vet ikke. Uff. Uten å skulle si at nå vet man jo fasiten, for hun hadde jo en lirpar, men det er jo ofte at hun kanskje bare skipper all in fordi hun har en hånd som hun finner seg bra, men hun vil ikke spille den ut av pos. Og så tenker hun egentlig å bare sette han all in og la han ta avgjørelsen. Hun har mye, hun legger press på han, hun har stor follow-up-cutter, og i verste fall så har hun en flip. Og så er det litt krise hvis han faktisk har en shot. Ja. Men det skjer jo ikke så ofte, de satt jo 7-handed på bordet. Ja, hun gjør det på en veldig enkel måte. Med tanke på at Tollef satt OOP, det vet jo ikke jeg hva betyr. Ute av posisjon. Ja, det sånn engelsk, ja. Ja. Ok. Kommentert mye på engelsk i dag, ja, så jeg begynner å bli rutt. Han satt ute av posisjon. Han var jo i posisjon, hun var jo veldig blind, så var det sånn. Jeg så ikke hånda, så det får dere styre helt selv. Terje altså, med en decision for turneringen sin. Vi har 12 spillere igjen. Nå må jeg komme med et sånt lite blondig spørsmål. Terje sitter med 2,2 millioner. Er dette det han har igjen etter floppen? Eller var det totalt med alle skjetongene som igjen er kommet i potten? Jeg tror det er det han har igjen etter floppen. Ok. Altså per nu. Hva gjør man med et sånt typ A-10 her? Ja, det var akkurat det jeg hadde tenkt å spørre deg om da, i og med at det er du som er god å spille på kort her. Jeg vet ikke, det er en veldig vanskelig... Det er sykt tungt, eller? Vanskelig avgjørelse, vanskelig spot. Vi hadde en litt lignende spot i stad, da var det mannen ved siden av der, Frode Andersen, som... satt fryktelig press på en som er ute nå, og Terje kaster faktisk, og Atle kommer seg gjennom. Ah, nå er han fornøyd igjen, altså. Jeg tenker nå har Atle kommet unna med så mange pusher og bløffer og i det hele tatt. Vise kongedame der, Atle. Han liker å vise bløffene sine. Oi, altså. Vi går til en kort pause fra våre sponsorer. We are down to 16 players in the Norwegian Championship of Poker main event. 1,263 players started, and now we are down to two tables, and
We have a new feature table. There has been a new seat draw. These are the 8 players at our feature table. A lot of familiar faces now. A lot of them we have had at the feature table during this tournament. At one point or another. Oh, Atle is back. Atle is back. He's big and he's back. And he already got yours? So that's where all the chips were going. Yeah. Let's see. So, Daniel Romero Hermestad, he was the last player to be knocked out in 17th place. Kenneth Johnson in 18th. And I'm not sure if the chip count I have in front of me is correct. We'll have to wait to find out. Might be, but anyway, we should have in seat 1 Asbjørn Edvevold, in seat 2 Henrik Tollefsen, main event champion in 2009. In seat 3 we have Tarje Juliussen, in seat 4 Afshin Alikani, who is at our former feature table, and then we have Caroline Falchius back in seat 5. In seat 6, Vegard Nygaard, also known as Gaffel. Fork in English. In seat 7, Frode Andersen. The villain. And in seat 8, as mentioned, Atle Ulriksen. The Terminator. Talked about your ability, but there must be some players that you kind of root for here, Norman. Well, I'm hoping after I leave that you two have the spiritual strength to bring home three players to the final table for me. And anybody else I'll be happy with. Yeah. But I'd certainly like to see Henrik Tollefsen to have a shot to become the first repeat Norwegian Poker Championship main event titleist. I'd love to see Caroline Falchius to have a chance to become the first woman to win the main event here. And I'd like to see Tarja Wangberg, yeah, who could become the oldest main event champion ever. So if you could bring those three to the final table, I'd be very impressed. Two of the three, I'd still be happy. Three, I'd be ecstatic. Well, Afshin is all in. 860,000 from the small blind, and Caroline holds the big blind. Yeah, well, of course, those are three very good reasons why you want to see them at the final table, Norman. I agree. I mean, there are, of course, all of these 16 players have deserved to reach the final table. I mean, they've gone so deep in such a big tournament, 1,263 starters. So they are all worthy. Did we have a pay jump at final 16? Yes, we did, Andreas. We, we are now guaranteed at least a little more than 9,000 euros. 9,095 to be exact. These two can come along too. It's like, actually it's black hat, white hat, even though the black hat's wearing the white top and the white hat is wearing the black top. But it's my villain and my friendly Terminator. So if they come along too, that's an added bonus for me. Well, I mean, Vegard Nygaard, he's a veteran in the Norwegian, should say, poker community, and he certainly deserves to have another final table. I'm not really sure, but I would surprise me if he hasn't final tabled the main event at one point. I mean, at least in the fixed limit, I would say. Oh, yeah. And he has, I thought about the main event, yeah. But I mean, the other events he has gone deep, that's for sure, but he still has no title. And of course, Olga Frenestron, he's a very capable player, had a lot of international success. There are a lot of good players left
in the top 16 here. Like I said, they would all be worthy winners. Caroline from the small blind. She races. 40,000 to Vegard and Igor on the big blind. Playing a stack of 2.5 million. Caroline with 4.5 million. Chips, and here's the 3-bet. $400,000 from Vegard. And here's that Vanessa Selbst look again. Not quite as steely, but pretty darn steely. Chips. Those are not calling chips, Norman. There she goes. That's the 4-bet. $900,000 from Caroline. More than 1.3 million in the middle. This pot is swelling. I don't know if we're going to see. I don't know if we're going to see a flop. The pot is swelling already. Five bets all in. And Caroline. I think she wants a count. Oh, she wants a count. And she would not have asked for a count if she didn't have a big decision now, Norman. We saw her at the final table of the ladies event. And she is a player, if she is caught, she just folds instantly. So she has a big, big decision now. And obviously she knows of Vegard Nygaard. She knows that he is absolutely one of Norway's top poker players. Even though he's very good in other games than No Limit Hold'em, he sure knows how to play this game as well. And she folds. So a nice pot for Vegard Nygaard. So, Caroline still with a healthy stack. And now, Vegard Nygaard is, as well, he must have had more than 3 million now. 3.4 million for Vegard. Caroline down to 3.7. But they are the two big stacks here at the feature table, and both with very healthy stacks. Yeah, along with Atle Ulriksen, who's playing close to 4.4. And he is the biggest stack of them all here. Oh, that was exciting. I think she had a really big decision there. So now they're discussing. Yeah, I always love to see that. Yeah. The post-hand friendly discussion after the chips go one way or the other. Thank you.
So, Atler races under the gun, 120,000. Folded around to Vegard in the small blind. He folds. Frode in the big blind. He was at 1 point a few hours ago up to 4 million. Then he had a chip lead in the tournament. Now plays a stack of 1.3 million. And he calls. So yeah. Frode gets involved with the big stack at the table. Frode down to 20 big blind at the moment. Deuce, king, ace, two clubs. Frode first to act. He just say all in. Yes, he did. And gets the fold. So average stack about 2.3 million now. So we are left on our own without Andreas for a short while. Things are happening here at the Norwegian Championship of Poker. And, running parallel with this tournament, we also have the Turbo final table. So I think maybe that's why Andreas had to run away to check on that table, along with his other duties. Well, the Turbo had a healthy field of 364. And that's quite good. First time ever. It's a championship event here at the Norwegian Poker Championships. Asbjørn Edvevold, first to act. He folds. Henrik folds. To Terje Juliussen. Playing a stack of 1.8 million. He races. Offshoot folds after Thaddeus race to 135. Million folds. Vegard on the button. Asking how much Thaddeus has behind. That's the tree bet. I mean, it's quite fun to see Norman. We're gonna see what Frode does first in the small blind. He folds. Atle in the big blind. It's a fold, and you know why it's a fold? He's gonna. Oh, I'm wrong. 1 out of 10 times the big blind has a hand. Yeah. This is the one time. If you counted the last 9 times, the big blind did not have a hand. Well, might be, but I mean. I think something like 3 out of 10 times the big blind is going to bluff. Might be this we're seeing here, Norman. Oh, no, these are conflicting statistics I have to deal with. So the 4-bet from Atle back to Terje. The original raiser. Yes. It's going to cost him 690,000 to call, and I don't think that's an option now. He's got a small headache over this. Frankly, any time I see headphones as he has in that position, I expect a stethoscope to be attached. And he folds. So back to Vegard, who are 3-bet. I was going to say, I like to see this play from Vegard when he 3-bet because, I mean, he is considered a veteran and
I mean, you would think a stereotype of these kind of like Vegard old school players, mm-hmm. but he's shown that he knows what, if you can call it modern poker is, and he's adapted, no doubt about it. Let it go. No, yeah, he lets it go. So, Atle, shows 6-4. So there you go. He didn't have a hand. The 3 out of 10 times. The big blind bluffs. Okay. So both statistics would be correct. Absolutely. For once, we agree, Norman. But a very nice play there to take down the pot. That's very nice. And Andreas passed to leave because we have been joined here in the booth by Elizabeth Hill. We have to call you Elizabeth Hill. Because that we is have fine. Sorry, I apologize. You have to be called by a name that's not correct, or pronunciation that's not correct. Yeah. So, Elizabeth, you've been, Norman has commented your play. I feel like I know Norman. I don't even have to ask him his name. You know me already. I know you. Yeah, it was a thrill to watch you two main events ago. And we still are in tears over the fact that you could not make the final table. I am too. I'm sure you are. But you certainly had a wonderful Norwegian Poker Championship this year. Yeah, it's been really, really good. I'm really happy. Yes, you should be. Yeah. I just finished second in the Heads Up tournament against Yngve Sten. And I don't mind losing to him. I think he's an amazing player. Only bad thing is I'm never going to hear the end of it. He is going to tell me that for years. Yeah, because you know each other quite well, don't you? Yeah, we do. We come from the same town and we traveled a lot together and playing different events. So, it was very fun meeting him. And I mean, like Norman said, you final tabled the ladies event. And and second place finish in the Heads Up tournament. And that's that tournament, the Heads Up tournament, that's actually considered one of the toughest fields as well. It's not such a big tournament, but still, I would say it's extremely intense. Yeah. I played Heads Up tournament for the first time last year, and I went out in the first round. just playing the event now, you sit for 3-4 hours playing pretty much every hand against one person, and it's really intense and it's really tiring. I'm so happy though that I came that far. I'm really happy with myself. Oh, that's good. But it's a big difference mentally, because in a normal full table you can take hands off and of course you can zone out a little bit and kind of just take a deep breath. And but if you tilt there, if one hand goes wrong and you're unhappy, and suddenly you can lose everything in the next couple of hands. We commented on this straight after, almost straight after you had been busted from the ladies' event final table, you went and played the semi-final of the Heads Up match. Mm. Yeah. So didn't that bother you that you'd been knocked off the final table and then you go jump straight into a semi-final, which actually means a lot? I was ready for it. I felt ready at the time, so. If I was tilted or in a bad mood after busting the ladies, I would have probably said that, okay, let's play tomorrow or later or something. But I felt good and I felt ready, so it's okay. Oh, I've never been in that position, but it might be a blessing in disguise after getting knocked out from the final table of the ladies' event to just go into something else in which you have to focus. Because I was in the zone. Yeah, so if you're in the zone. And it took you to the final of the Heads Up. So we just saw Asbjørn Ebbevold take down a not insignificant pot. If you take into consideration his chip stack. So I hope you find you joining us for a while, Elizabeth. I know that Roman, he will leave us. Well.
you're free to leave yeah, right if, you tell, if you tell these people I'm going to leave you one more time, I will leave you before the end of the sentence. So, I mean, before you came, Elizabeth, he was kind of like sitting like nudging me and pointing at his watch and everything. And all of a sudden you sit down and now he wants to stay. Well, it is an upgrade from Andreas on about 7 different fronts. And I love the kid. But yeah, I'll only be here for about another 10 minutes. Okay, well, that's good to know. So actually, Elizabeth, you should stay long enough so you can switch from English to Norwegian in another 10 minutes' time and relax a little. Your English is perfect. It's fine. It's very good. Thank you. Yeah, your English is the worst of the four of us. I know. I know. I mean, I got a and your advantage. Math, your math is even worse because we are three. So I was including Andres. Oh. Good save. I was. Good save. Well, I mean, I agree. I think, well, it's nice to have Elizabeth there. And, I mean, she even smells good. Thank you. That's not a comment. Come on, guys. That's true. I'm so impressed by her. She played so well in the ladies' tournament. And yeah, now she's killing it here. It's so good to see. We are also very impressed with Caroline. She plays extremely well, like you say. She raises from the gun plus one, 150,000 Vega Falls. We have to hang around, we're on a 15-minute break. And after this hand, we are going to have a 15-minute break. Fold the ground to Henrik in the small blind. It's always nice to raise the hand before the break. People yeah. are more likely to just like let go and it works, which means we are on a 15-minute break. You are gonna leave us, Norman. Yes, even before the 10 minutes I claim. Yeah. So I will leave you and hope that we can get Caroline through, Henrik through, and Tadia through. Those are the three we're looking for. Thank you, Norman. But you will be back for the final table tomorrow. And yes, I will. Yes, you will. So after Norman leaves, after the break, we are going to switch to Norwegian. So for the viewers outside of Norway, I mean, you can see the pictures. If you know a little Norwegian, if you don't, you might learn some Norwegian. So we are going to take a short break from the Norwegian Championship here in Dublin. See you after the break.